Jeg trykka på Future Sensational. Oh shit, faen. Det skulle jeg kanskje hatt headphones for, da. Det er sånn. Jeg kan ikke høre sirens og sånn nå. Hva er det, hvilken er det? Er det Sensational? Det er applaus, Future Sensational og Rick Ross in Hall. Ja, ah, shit. Den er fin. Nei, den får ikke jeg oppleve, da. Nei, men du gjør den in real life med movesa dine. Live fra Sandvika, Tobias. Yes, sir. Groruddalen har inntatt Sandvika. Ja, jeg får flytte for oss. Skjønning, det er spenning. Big problem. Big problem. Skjønning, det er spenning. Ny episode på ekte podcast. Ja, det er du i dag. Vi har med oss en ekstrem skjønning. En ekstrem skjønning? En ekstrem skjønning. La meg bare begynne litt. Det er noen accolades her. Jeg tenkte bare, la oss få de unna veien. Hvor i byen er du fra, egentlig, Olav? Jeg har ikke fått meg. Hvor i byen er du egentlig fra? Rykken. Jeg er fra Rykken. Du er fra Rykken, ja. Okay. Jeg er fra Bærum. Han er på hjemmebane. 151 for alt. 151 represent. Ja, bare rett opp, ass. Rett fra Oslo S. Rett fra Oslo S, opp til området. KI-senteret, ass. Boom. Norges mest tattobus. Yes, sir. Du får gi gjesten vår en proper introduction, Tobias. Jeg snakket om han på telefonen, og så prøvde jeg å gjøre en liten liste etterpå. Men det er jo faen meg ikke... Det er mye å ta for seg. Første kamera. Du har skrevet en hel Harry Potter-bok. Jeg har det. Første kamera som 11-åring. Ja. Tidlig alder. Ja, typ. Første fotografi på trykk året etter. Så droppet du ta videregående etter første klasse. Og det året etter hadde du 250 reisedøgn. Uh-huh. Så du var rett på jobb. Startet med å skyte turnéen til Kygo. Og så etterpå har det vært blant annet Justin Bieber, Halsey, G-Eazy, Dua Lipa, Post Malone. Ja, Dua har jeg ikke vært på turné med, faktisk. Ikke? Nei, jeg har jobbet med det, men jeg har ikke vært på turné. Jeg skulle være på Bruno Mars-turnéen når hun skulle warm up der, men det ble aldri noe. Mm. Men den har jeg ikke, altså. Det har vært fett, det. Men Party Next Door? Party Next Door. B&D. Jobbet for magasiner som Vanity Fair og GQ. Skutt kampanje for Tom Wood og Lois Jeans. Ja. Fotografert Vin Diesel for forsiden av Men's Health. Som jeg så, hvilket tv-show var det var på? Jeg husker jeg så en et innlegg, det var, ja, de hadde forsiden på ikke, er det Jay Leno? Jimmy Fallon. Jimmy Fallon, ja. Det der, samarbeidet med G-Shock, designet badetøyskolleksjon for kvinner. Jeg må trykke på applaus-knappen. Ja. Og så når jeg var ferdig, og så har jeg holdt en utstillingsord, Basic, som er både analog og, holdt jeg på å si, elektronisk, digital. Veldig dope exhibition. Takk. Inni NFT, så når jeg var ferdig med lista, kom jeg på, faen, du var jo med i den Oscar-nominerte norske filmen også, som skuespiller. Ja. Så kjøret går. Ja, faen, det er funnig å bare høre en sånn, hva folk graver opp på deg. For det er liksom sånn, altså, sånn de nevnte den har jeg liksom ikke tenkt på så mye, men det er sant, ass. Det er sånn, ja. Ja, det er et par artister som du ikke nevnte, men... Ja, det her var... Sleng dem på. Hvem er det vi har glemt? Nei, nå husker jeg ikke hvem du nevnte, men jeg tror jeg har lista i hvert fall. Ja, Kygo, Garrix, Party Next Door, Halsey, Bieber, Axel Ingrosso, Jeezy, Halsey, Carnage. Det blir mange reiser du inn. Chainsmokers. Var det de du kom hjem i går, gjorde du ikke? Ja. Og da var du på turné med Chainsmokers? Yes. Hvordan er det, er du, alle disse turné-greiene her, hvordan har det startet? Det var med Kygo? Ja, det var liksom turné-greiene startet med Kygo, ja. Mm. Så det var liksom, jeg tok nesten ikke noe live-bilder før Kygo, i det hele tatt. Nei. Jeg begynte å skyte musikkvideoer. Ok. Det var på en måte litt om min intro inn til musikkverden, sånn sett, da. Ah. Fordi jeg begynte å skyte liksom noen pressebilder for liksom local artists og sånn, og så noen musikkvideoer og sånn, og så var det på en måte det som ble catchet opp da, når jeg ble hyret for å skyte Kygo pressebildene. Så liksom det første bildet til Kygo, det er liksom det headshotet på en måte som ble brukt til alt, det skjøyte jeg 2014. Det var liksom før liksom Firestone den skitten der, liksom det var sånn Sony var sånn, we got this new artist from Bergen, liksom. Mm. Det er sånn, kan du stikke til Bergen og skyte noen bilder av til presse? For han hadde ikke noen bilder. Det var et sånn bilde av en Bergenstidende hadde skutt han på gutterommet, vet du hva? Så det var sånn, jeg kom til Bergen her, og han bare, var en ganske average dough, da, for å si det sånn. Det var liksom bare, det var cappen bakfrem, og
svær V-hals liksom, og så bare ja, bare skjøyte vi bilene en dag der. Mm. Og så skulle han skyte Phoenix, eller han skulle spille Phoenix rett etterpå. Så det var på en måte min første intro til han og teamet hans da. Mm. Og så gikk det bare derfra. Og så skalerte det bare derfra? Ja, det var litt sånn, jeg møtte teamet hans, og så var det liksom sånn, you coming with us. Så bare, ok. Er det ikke en sånn der, et ganske standard ting at fotografer skyter veldig mye live shows og sånne ting? Var du litt opposed til det i begynnelsen, og hvorfor var du det? Det hørte sånn ut på måten du forklarte det på, at du ikke helt var på den greia tidlig. Ja, jeg var egentlig ikke det. Så det liksom, hvis du ser på Mike og liksom sånne ting, det var liksom de som var ute og liksom skjøyt konserter da. Jeg var liksom ikke det, men... Hva er grunnen til det? Nei, jeg vet ikke, det var bare... Jeg hadde det på en måte ikke rundt meg enda. Okay. Det var liksom ikke... Igjen, det kapitlet der hadde ikke begynt. Jeg var hardt inne i actionsport. Og så liksom skjøyte jeg bare... Hadde jeg liksom en sånn liten sånn buffer der, hvor jeg liksom bare skjøyte alt mulig. Så jeg skjøyte liksom... jeg vet ikke, jeg vil tørre påstå at jeg kanskje skjøyte sånn 3 konserter før jeg liksom begynte... Eller før jeg skjøyte Kugo, typ. Bare sånn, jeg vet ikke, bare av naturlige årsaker. Bare sånn der noen gang. Hvordan er det eskalerer derfra i forhold til networking og sånt? Du må ha gjort noe, bortsett fra å ta bilder som du gjør veldig bra, du må ha gjort noe annet riktig også, når du ender opp med Justin Bieber og The Shoka seg selv. Men før du svarer på det. Ja, det var sånn, wow, det er sånn big gap, men ja. Ja, det er en big gap. Før du svarer på det, kan jeg bare spørre, hvorfor fotografi? Jeg har alltid vært veldig visuell. Det var liksom sånn, jeg tracker det alt tilbake til, jeg var jævlig obsesst med blomster, når jeg var kid. Sant, bare sånn, wow, shit, liksom. Mm. Så jeg liksom, jeg har alltid vært liksom, selvfølgelig nå kan jeg jo analysere det til liksom, det meste da, at det er sånn, jeg digger ting som er visuelt pent, og det er vel objektivt, eller sånn, det jeg synes er pent da. Så fotografi var jo på en måte liksom en måte å på en måte fange det på da, og liksom verdsette det jeg synes er pent på en ny måte liksom. Så foto var liksom, det kom bare så jævlig gradually da. Mm. Det er liksom når du er så ung, ikke sant, bare, du gjør jo bare instinkt. Det var sånn, hvorfor tar du bilder? Sånn, I don't know. Bare sånn, jeg har det kamera her liksom, skjønner du? Mm. Det er sånn, ja, hvorfor? Ja, ja. Så det er liksom, hvorfor spiller du fotball? Nei, jeg er jo hypp på å spille fotball, skjønner du? Det er sånn, det er ikke noe analysering der, ikke sant? Det er ikke noe purpose, det er ikke noe baktanke med ting når du er så ung, ikke sant? Når du er 10-11 år typ, ikke sant? Mm. Så... Jeg hadde liksom jævlig, jeg var fortunate enough til å komme inn i noe sånt så tidlig med at det på en måte, det var bare en sånn organic flow da. At du ikke har noe økonomisk press og liksom, du har liksom, du bare gjør fordi du er hypp på å gjøre da. Og det er liksom jævlig pen ting. Mm. Og det er veldig vanskelig å gjøre nå, ikke sant? Så er det sånn at vi har blitt eldre og sånn, så er det alltid en sånn, vi er influenced, eller vi har en baktanke, eller så er det sånn, vi greier ikke å ikke overanalysere det på et eller annet sett og vis da. Mm. Så det er veldig vanskelig for oss å handle på liksom, pure instinct. Supervanskelig, liksom. Føler du at det vi gjør når vi er kids, når vi liksom tør å drømme fritt, at vi bare gjør det som føles riktig, og 100%. Det som tilfredsstiller oss, sansene våre og inntrykkene våre, så at vi tenker ikke på hva han der og hun der tenker Nei. Om hva vi føler og vil gjøre? Igjen, jeg skulle ønske, liksom, jeg hadde liksom en dagbok på den tiden, liksom. Mm. Sånn at jeg kunne, fordi... Det er noen ganger som jeg har tenkt på, bare sånn der, tenkt, ikke så langt tilbake, men bare sånn litt langt tilbake, og så har jeg tenkt sånn, hva tenkte jeg da, liksom, skjønner? Og så tenker jeg bare på de gode tingene, men jeg visste at det var liksom noen negative sider med, eller sånn, ja, at jeg greier ikke å helt, og på en måte, altså man greier ikke å huske alt, liksom, i den tidslinja, liksom. Mm. Og så er det ikke liksom, det er jo ikke det negative, det er ikke alltid vi gidder å huske på heller, ikke sant? Av gode årsaker, egentlig. Så vi husker bare på å være sånn, ja, vi var bare hypp på å spille fotball, fordi det var jævlig gøy, ikke sant? Så det var sånn, vi husker kanskje ikke de gangene vi kanskje var negativ, men jeg sier ikke at det er casen her, men jeg tror det er veldig sant det at man bare, man har ikke rukket og blitt influenced på den måten enda. Man er influenced, det er liksom sånn storebror eller TV eller altså whatever, men du er ikke programmert. Nei, man greier fordi man bare, altså man, når man er kid, man gidder jo ikke gjøre ting man ikke er hypp på å gjøre. Er sånn, skole er liksom en ting, for det er bare sånn, jeg må, sånn skjønner jeg. Men annet enn det, så er det bare sånn, du gidder jo ikke, du gjør jo ikke noe, du har ikke noen andre grunner til å gjøre noe, skjønner jeg. Mm. Det er liksom sånn, du skal på en måte ikke... Ja, du kanskje kan impress a girl, eller whatever, liksom, men der stopper det på en måte, da. Mm. Det er bare sånn, du har ikke noe... Ja.
Men ble du sett på som en outcast når du var kid? Ja, litt. Men det var liksom, jeg hadde innpass stort sett overalt. Men jeg var litt outcast fordi jeg liksom alltid gjorde min greie, på en måte. Nettopp. At jeg liksom, jeg ble litt uglesett fordi jeg gjorde... Og det var sånn, det at jeg hang med deg og deg, det var litt sånn, wow, skjønner jeg. Det er liksom sånn, jeg var med de fete folka på ungdomsskolen, men det er sånn, når jeg hang med de som ikke var så fete, liksom, og så kom tilbake i neste friminutt til de andre, så var det litt sånn, skjønner jeg, sånn, er du her, eller er du ikke her, liksom? Mm. Så det er sånn, det var bare sånne ting, men jeg hadde liksom, jeg var outcast på veldig sånn, jeg vet ikke, sånn obvious reason, eller sånn kid-sett, da. Men ikke noe sånn heavy, hva skal man si, sånn alltid at jeg hadde en sånn sykt bra oppvekst, eller sånn, og ungdomstid generelt. Mm. Så det er ikke noe sånn outcast med sånn negative terms. Nei. Der. Annet enn at jeg liksom ikke ble, liksom, eller sånn, jeg ble ikke invitert på bursdag fordi liksom, av sånne rare grunner, som jeg liksom er sånn. Mm. Men det du sa der med at man gjør ting når man er barn fordi man vil, og så nevnte du at det er jo vanskeligere enn noen som er litt eldre å ha den samme innstillingen, fordi nå er det økonomiske motiver og sånne ting. Mm. Føler du du har vært god til å ta vare på den, gjøre ting på instinkt og gjøre ting fordi det er gøy? Ja, jeg føler det. Det er liksom, jeg føler at jeg er flink til å sjekke meg selv hele tiden. Mm. Det er liksom sånn, jeg har en sånn ekstrem sånn, noen ganger på godt og noen ganger på vondt der, men jeg har liksom en sånn tredje persons perspektiv på meg selv da. Det er litt sånn, jeg lever en dokumentar hele tiden, som jeg mener. Eller sånn, bare med tanke på at man ser seg selv utenfra da. At man liksom, og AK, at man greier å sjekke seg selv, eller sånn, at jeg kan ha en stemme i hodet som ikke er en sånn vond stemme, men bare sånn, yo, why you do this right now? Bare sånn der, vil du egentlig det her, liksom? Og det føler jeg at jeg har liksom har tatt med meg hele tiden, fordi jeg liksom, jeg har kommet unna med å ikke kompromisse veldig, fra en veldig early stage. Så AK, du har lyttet til den stemmen? Ja, om denne stemmen har vært der sånn ubevisst eller whatever, liksom, eller at man bare, ja, at man har liksom, man har følt på hvordan det er å gjøre noe riktig. Mm. Så når en gang det på en måte ikke er helt riktig, så har man på en måte en stemme som bare sånn, wait a minute, liksom. Som gir deg, det blir som en sånn navigasjon på en måte. Typ, det er en sånn navigasjonspil som på en måte hele tiden går, da. Ja, og det jeg føler at det liksom, jeg har vært flink til å være bevisst på at den hele tiden er der. Mm. Og liksom ikke... Ja, og da begynner du på en måte å snakke om liksom organisk flow, og instinkt, og energier, og liksom og hva som er riktig. Det er liksom, det er samme som sånn, det å pushe noe for hardt, da. Mm. Det å ville noe er en veldig fin ting, egentlig. Og bare det å pushe for noe hele tiden. Men det er liksom, det kommer til et punkt der, der hvor du på en måte faktisk bare må let go. Nå snakker jeg om litt sånn andre terms, men det er sånn, du må på en måte, det er sånn, du må bare følge den organic flowen til slutt, da. Mm. Og det er plutselig, hvis du hitter den riktig, på en måte, så plutselig bare går det. Fordi du har bare, du har pushet, og så har du på en måte de underbevisste valgene, egentlig som på en måte går litt sånn underliggende alltid bevisste valgene du gjør. Mm. Hvis det er make sense, og så... Absolutt. Og så har du på en måte liksom de underbevisste valgene som tar igjen for, det er på en måte der de fortsetter, der hvor de bevisste valgene slutter, hvis du skjønner. Fordi hvis du gjør bare bevisste valg, så stopper det som regel et punkt, da. Fordi du pusher for mye. Det er liksom sånn, det er ikke liksom, det er en tid og sted for alt, som det er en saying, ikke sant? Og det er det, liksom. Fordi det er sånn, man bare, man kommer til et punkt der hvor liksom bare, ok, vil du det nok, så på en måte gir ikke du opp, selv om busa dine på en måte gir opp. Mm. Fordi du er en hele tiden på en måte in motion mot det. Yeah. Fordi du bare har gjort det til en del av deg selv. Mm. Da er liksom igjen, en slags sånn state of flow. Ja, det er det. 100%. At du liksom kommer i en sånn, hvor du blir sånn unconscious på en måte. Ja. Fordi det er en ting å være bevisst hele tiden, som du sier på, det her er det jeg skal gjøre, det her er det jeg vil jeg skal gjøre, men man kan bli så overbevisst på det, at du blir kanskje satt fast i et gammelt mønster, og da er du ikke like åpen for å kanskje freestyle litt på veien, og bare la ting flyte litt av seg selv, da, og la det skje, og tillate at ting utvikler seg, da, naturlig. Mm. Nei, det er sånn, altså, mesteparten av alt det du liksom ramser opp, og liksom alt det jeg er i nå, og sånne ting, er jo, det er liksom basert på en, basert på, på en måte, det mønstret, på en måte. Det er en sånn, at man bare, man føler hvor det er moment, eller liksom man greier å, på en måte, kjenne litt den pila, på en måte. Det er derfor jeg kanskje liksom,
jeg bygger jævlig mye ting på samme tid da, ikke sant? Mm. Det liksom derfor jeg gjør så jævlig mye, og det liksom det du ramser opp nå jo på en måte bare halvparten av det jeg gjør, mm. ikke sant? Det sånn, det kan vi snakke masse om, og liksom ha den lista gående liksom, men jeg, ikke sant, når en ting stopper, jeg liksom, jeg bygger og bygger, og så bare mister jeg litt moment der, og jeg litt sliten å være i det fokus eller whatever, ok, da liksom, også, men jeg jo ikke hypp på bare, ah, og så bare sitte stille, ikke sant? Da har liksom, da starter momentet et annet sted, eller yeah. da begynner energien og attention spanet mitt er jo som regel så lite. Mm. Så det liksom sånn, jeg bygger og bygger, og så bare, og så bygger og bygger, og så liksom kommer som regel til et sånn point of no return, der jeg plutselig har bygd sånn fem ting da, for å snakke veldig figurativt. Mm. Så plutselig så er liksom alle de har kommet til sånn point of no return, og så blir det et helvete igjen. Men det er sånn, det er jo det som er fett da, på en måte tar jeg det jeg på en måte får til der, og så får jeg et moment, ikke sant, og et driv som liksom bygger opp en selvtillit, og det bygger opp en driv og energi og liksom sånne ting, og en tankeprosess, og så kan jeg transfer det til alle. Mm. Så det er litt sånn der, det er på en måte, det er byggemodellen min da. At det liksom sånn, jeg må bygge sånn, og så sånn, og så liksom kommer det til et punkt der hvor alt bare bare sånn scaler da. Mm. Og det er jævlig gøy, og det er jeg sånn, for straight up så er jeg i den, den er jeg i nå. Mm. Det er jo på en måte alle disse endene jeg har begynt å bygge da, i veldig lang tid. De har liksom møtt, bare i dag så har jeg liksom jeg signet en dritsvær kontrakt og ble kreativ director for et annet prosjekt i dag, og hadde liksom et sånn breakthrough med liksom hele avatar-kjøret mitt, og liksom i dag, så det er sånn, så det er liksom sånn, det var sånn, ok, nå er det sånn, en god dag i dag. Ja, det er det, og så hadde jeg liksom en sånn super pep-talk-team med dama i går også, så det er vel hun bare peppa meg opp, og vice versa, så det var liksom sånn, jeg var litt sånn der, shit, jeg kommer til å come out swinging i dag, tenkte jeg bare claimer shit, og bare være... Jeg digger alt det du sier, bare si kjapt liksom, at det er så kult det du sier, fordi veldig mange av de jeg studerer og ser opp til har veldig mye av de samme prinsippene som du snakker om, og det er det jeg har prøvd å ta fra. Jeg har bare ikke klart å kanskje apply det til livet mitt like bra som det du har gjort, men det er det som er ambisjonen min. Mm. Og det er så kult det du sier, for jeg tror veldig mange, de overtenker seg ut av situasjoner. De overtenker seg ut av ideer og drømmer de har, og må forstå den her ideen og den her ideologien som du deler nå, at bevegelse og motion, det skaper bare mer bevegelse og motion. Så når ting stopper opp, så er det det at du leter etter noe som bare får den snøballeffekten til å starte og får den ballen til å rulle. Mm. Så selv om du er sliten, så vil du finne energi i det at når ballen ruller og det blir bevegelse, så finner du energi, så plukker du deg selv opp igjen. Typ. Og det er en sånn flow som... Det er veldig en sånn der tightrope som går hele tiden, som man liksom finner hele tiden. Ja, men det er akkurat det der, og det når vi begynner å snakke om det, liksom, å finne ut av når du faktisk skal slappe av, det er jo mad vanskelig, liksom. Så det, ja. Det er veldig interessant akkurat det. Ja, veldig. Men det er, alle, det er jo superindividuelle prosesser, akkurat det vi snakker om nå. Alt er basert på samme premisse, eller på liksom premisse grunnleggende, liksom, men til syvende og sist så er det jo liksom, alle fungerer veldig annerledes, men det er liksom å ha sine versjoner av det, og finne, altså, det er jo det som, skal man si, jeg vil jo tørre på også at det liksom, grunnen til at jeg er der jeg er, det er jo for at jeg kjenner meg selv ekstremt godt, og at jeg greier å time alle disse tingene veldig godt, og nå er jeg mye mer bevisst på det, så jeg liksom greier å se på de der faretegnene, eller de gode tegnene. Hvordan er det du greier å time det? Det er en litt sånn indre flow, eller sånn, som vi snakket om litt, og det er sånn, mens det er, og så er det sånn fysiske tegn, for eksempel, og sånne ting. Det er sånn, nå er jeg litt sånn skjelven i stemmen også, men det er fordi at jeg har hatt møter hele dag og sånne ting, fordi jeg, liksom, jeg kjenner at jeg må puste litt mer enn når jeg snakker, for eksempel. Og det er liksom sånn, det er litt sånn sliten, jeg begynner å bli litt fysisk sliten. Og det er sånn, og så er det på en måte den mentale og fysiske sliten, men begge går jo litt hånd i hånd, ikke sant? Det er sånn, man skal greie å høre på, altså det er noen ganger så er vi fysisk sliten fordi vi er mentalt og liksom omvendt, så liksom igjen, det er bare jeg har vært nok sliten til å vite når jeg er sliten, skjønner jeg. Så noen ganger så, jeg hadde jo liksom altså rundt utstillingen i fjor, det var liksom kroneksempel, det var lenge siden jeg har kjørt det så hardt da. Det er liksom virkelig sånn kanskje på pinnacle av hva jeg kanskje greier, sånn kropp og sjel da. Og da fikk jeg selvfølgelig smake på det etterpå, ikke sant? Som faen.
Og liksom, hvis du begynner å liksom snakke om den veggen og liksom sånne ting, som er veldig, liksom, som er veldig diffust hva en vegg egentlig er, ikke sant? Folk snakker om å liksom kjøtte ned og sånne ting, så, så hadde jeg liksom en versjon av den etter utstillingen for eksempel, men jeg fikk jo meg back up igjen liksom. Jeg hadde en rundt turnédager, eller liksom sånn, litt sånn ute i årene av turné, og så hadde jeg en før det, som jeg, da jeg bodde i Oslo og liksom kjørte hardt med liksom drikkinga og jobbinga og liksom alt sånne ting. Og da liksom, altså det sier seg selv, ikke? Men så okay, jeg har hatt liksom, jeg tror jeg har hatt kanskje, jeg vil tørre på også tre vegger, og alle har vært veldig forskjellige, ikke sant? Men heldigvis så har jeg ikke tatt skade av det da, som jeg vet i hvert fall. Men det er veldig, det er superviktig, og liksom sånn, igjen, det, jeg føler at jeg liksom, ikke at jeg gir, sånn som nå, det hørte jeg cracka i stemmen, jeg er sliten. Det er liksom sånn, da, i morgen må jeg ta det litt med ro, ikke sant? Det er sånn, når jeg har kjørt hardt i dag, hatt masse bra breakthrough og sånn, ok, da er det viktig å reward seg selv kanskje litt med en time ekstra i sofaen, eller sånn. Ja. Men med tanke på å gi kids og sånn råd, da, eller sånn, sånn, når vi snakker om det vi gjør nå, så er det veldig sånn, jeg føler at det, jeg synes det er veldig viktig at folk føler på det å være sliten, som bare sånn, ok, hvis jeg har kids som bare sånn, ja, liksom, hva skal man si, bare i dag så hadde jeg liksom en som kom innom, eller liksom, som så jeg var her, liksom bare, ja, hallo, kan jeg spørre deg om noe? Ikke sant? Så bare sånn, så prøver jeg selvfølgelig å svare så godt jeg kan, men litt sånne ting går til, eller sånn, det er veldig mye som går tilbake til, på en måte, liksom, ok, hvordan maker man det, eller hvordan gjør man det, og det, og sånne ting. Mm. Og det, denne sliten kategorien er en veldig sånn viktig ting innenfor det, fordi jeg føler at jeg snakket om det masse nå i siste år, det er en sånn, når man normaliserer det å jobbe jævlig hardt, det å jobbe ganske hardt er veldig lett da, ikke sant? Mm. Og det å på en måte være veldig sliten, da er det ikke så farlig å være litt sliten hele tiden. Mm. Ikke sant? Og det er liksom, jeg sier ikke at man burde normalisere det, men det kan gjøre til at du kan finne en sånn, hva skal man si, du kan på en måte balansere på det punktet ganske lenge da. At det er liksom sånn, jeg er litt sliten ganske lenge, og så med en gang du bare sånn, å nå begynner jeg å føle meg så sliten som jeg var da på en måte, så ok, da må jeg liksom kanskje begynne å liksom trekke deg litt tilbake eller sånne ting da. Så jeg bare føler at den, jeg bare sånn, du skal helst føle på alle disse kategoriene, og det er liksom veldig menneskelig ting, og du skal føle på liksom hvordan det er å være jævlig lykkelig, hvordan det er å være jævlig trist, hvordan det er å være jævlig sliten, og det er liksom alle disse tingene her som på en måte resumerer fram det å kjenne seg selv, og hvordan man på en måte kan finne en sånn organisk flow da. For det er sånn, sånn jeg snakker om det nå, så er det veldig analytisk, men når jeg gjør det, så er det veldig lite analytisk, så er det veldig ubevisst, ikke sant? Fordi det er på en måte man gjør det til en del av seg selv. Ja. Så er du, jeg som sier det, at du har, når du snakker om det nå, så blir det analytisk, men at du har liksom, du har lært deg selv å kjenne såpass godt at du vet hva som er hva. Ja. Fordi når jeg ser på deg, tenker jeg, for jeg er ekstrem overtenker. Jeg overtenker alt, og så overtenker jeg det at jeg overtenker, og så har vi det gående liksom. Certified overtenkers. Certified overtenkers, 100%. Er du? Jeg var. Du var? Jeg var. Men go ahead, jeg skal ha Tobias fullføre. Det er lurt på, jeg tenker, er du... jeg har kommet meg ut av det, på poenget. Ja, jeg er fortsatt deep in the overthinking trenches. Men er det... Det er virkelig sånn. Er du overtenker? Eller har du blitt flinkere? For jeg har tenkt, du er veldig intuisjon, men... Ja. Det er både også, men jeg sammenligner det her veldig mye med liksom sport og ekstremsport og sånn som jeg kommer fra. Jeg tar veldig mye synergi liksom fram til det, og det er liksom sånn, liksom jeg digger å gjøre liksom noen ganger stupid shit, men liksom sånn ting som på en måte setter ting veldig på spissen da. Det er liksom å hoppe fra høyt eller kjøre fort, altså whatever. Mye daring stuff. Det hender at jeg, ja, dødsing og militærsup, og det er liksom, det er min greie. Men anyway, så er det liksom, det er en veldig sånn, alt det jeg snakker om nå da, og det vi snakker om, og liksom overtenking og sånn, det kommer i en sånn super sånn, det kommer i en sånn ball, når du på en måte gjør sånne ting da. For det er sånn, det vi snakker om nå er en veldig sånn, det er en lang prosess, skjønner. Mens vi snakker om liksom action sport og sånn, så er det snakk om et sekund kanskje, ikke sant? Og det er sånn veldig instinktdrevet. Det er sånn, du går igjennom egentlig hele, det er sånn, samme som du overtenker en hel situasjon med dama da. Som egentlig varer i en hel dag, skjønner. Det går inn i 2 sekunder da, når du skal stå der og hoppe. Det er samme prosessen, akkurat samme prosessen. Det er bare at
vente med å hoppe liksom det ene sekundet eller det andre sekundet, da har du gått gjennom en hel dag. Det er akkurat samme, det er bare at det er kompakt. Mm. Fordi det er liksom sånn, med en gang du begynner å vente 3 sekunder, 4 sekunder, så bare, ok, hoppe, liksom. Fuck, nå er jeg ruined it. Ja. Bare sånn, nå har jeg overtenkt, nå har jeg begynt å tenke på hvordan det er å skade seg. Ja, nå har jeg liksom begynt å tenke på hvordan det er å skade seg, nå har jeg begynt å tenke på liksom, om jeg kan det her, eller kan jeg ikke det her. Når det ene sekundet egentlig vet alt, det er svaret ditt. Det du kommer på, liksom, igjen, det her er helt figurativt, med tanke på liksom 1 eller 3, eller halvtime, eller whatever. Mm. Det, men det er en sånn rom der, som det går over til den der, ah shit, ok, nå burde jeg faktisk ikke gjøre det nå, fordi nå har jeg liksom, nå har jeg tatt det upon me, liksom, versus å følge instinktet mitt, og bare gjort, liksom, gjort det fordi jeg stoler på at kroppen min vet hvordan jeg skal gjøre det her, for eksempel. Da. Noen ganger så går det, ja, selvfølgelig, det er sånn, du kan overtenke det og gå helt fint, men det er ikke, liksom, det kunne gått enda bedre hvis du hadde bare ikke overtenkt det, liksom, skjønner du? Fordi du skaper sånn, altså, du skaper jo alle disse... Det er jo bare i hodet ditt, skjønner du? Det er sånn, alt er jo bare her. Men greier du å hoppe før det sekundet kommer? Jeg prøver, det er jo det som er alltid målet, ikke sant? Å gjøre. Har du blitt bedre på det, eller dårligere på det? Når du blir litt eldre, så er det litt vanskeligere, skjønner du? Mm. I hvert fall sånne ting, da, fordi det, altså, man blir eldre og sånne ting. Men de liksom mest ekstreme, på en måte... Jeg hadde liksom den på en måte villeste tingen som jeg hadde. Det var liksom, da gjorde jeg militærstup fra 20 meter. Og det var liksom sånn, jeg hadde tenkt på det jævlig lenge, sånn, altså tenkt, bare sånn, faen, hvor høyt kan man gjøre det, liksom, skjønner du? Mm. Jeg har bare gjort det til en veldig del av meg, og den føretenkningen, før man gjør det, det er helt cool, skjønner du? Før du står ved stupet, ja, liksom? Ja, fordi det er visualisering, det er to forskjellige, det er ikke overtenking, det er egentlig bare sånn pre-tenking, skjønner du? Yeah, yeah. Mens når jeg sto der, så greide jeg faktisk å bare, liksom, jeg var helt, altså det er sånn, jeg var jo sånn nummen, skjønner du? Sånn seriøst nummen i kroppen. Jeg begynte å prikke i hendene, liksom, skjønner du? For det er liksom, det er så mye adrenalin og sånn. Og så greide jeg selvfølgelig å bare, ok, liksom, klare, liksom. Og da bare sånn, ok, jeg bare sånn, I don't know what I'm doing right now, but I think this knows, skjønner du? Og så gikk det jo bra. Og liksom, det var jo sjukt å gjøre, liksom, men det var jo liksom, og det, ikke sant, det har vært, på en måte, den, det er det jeg snakket om, at det, liksom, man skal kjenne på ekstremen av det. Mm. Fordi nå har jeg den referansen som er helt der ute, så hvis jeg skal hoppe fra 10 meter nå, da, skjønner jeg, så har jeg på en måte, jeg har følt på hvordan det er å være på pinnacle av det, så jeg kan apply det til noe som ikke er, liksom, like drøyt, da, for eksempel. Og det er det samme prinsippet i liksom alle disse stegene. Jeg vil bare skyte inn en veldig kjapp ting. Jeg synes det som er så interessant med det du sier er, til det jeg sa i sted om det der med at vi overtenker oss ut av mange av ideene og drømmene våre. Jeg trekker liksom alltid paralleller mellom ting, så mens du snakker så tok det meg tilbake dit, at det der er liksom en parallell eller en metafor for life, det der med å gjøre de daresene. I min verden, siden jeg ikke driver med sånn her militær stunt som du driver med, og sånn crazy shit, jeg elsker liksom faen. Yes. Men jeg applier det til real life når jeg får ideer. Mm. At den første ideen jeg får er alltid den som er den mest pure, yes. Og det er den jeg prøver å lytte til og gå etter. Mm. Og da har jeg lært, og så når jeg sa at jeg sluttet å overtenke, fordi jeg har lært at du må følge etter den initial ideen du får, som kommer fra I don't know where, jeg klarer ikke å forklare det, men å gå etter det er på samme måte som det å gjøre det kroppen din instinctfully forteller deg at du skal gjøre når du er på et stort stup, eller skal hoppe, eller det er det å ta den ideen for det det er, og act upon it der og da, i stedet for å stoppe og si, la meg analysere den ideen, og overtenke meg ut av den, til jeg begynner å tvile, og så nå plutselig gjør jeg ikke en dritt. Altså det der... Så, hvis du skjønner parallellen... 100%, jeg altså det er ikke en parallellegang, holdt jeg på å si, eller sånn, det er bare... Det er liksom, så det er bare... Når du snakker om liksom kreative prosesser, så er jo det, liksom, det er den største cursen som faen. Og jeg sliter fortsatt med det, men det er også fordi at det liksom, jeg gjør for mange ting, så det er liksom sånn, shit, bare sånn, skal jeg gjøre det nå? Men det er sånn, ja, jeg har egentlig ikke tid, eller, og så mister man litt moment i den greia der. Men ja, det er en sånn...
det å på en måte greie å føle, for eksempel lager en låt, og det å liksom føle på når den er liksom sånn, ok, ideen er faktisk ready, liksom. Og det er det sånn, igjen, jeg, det er jo masse artister på huset her også, mm. Og jeg hadde masse, jeg har sittet sikkert akkurat her og snakket om akkurat det samme, mm. Og det er en sånn, det er mange på huset her også, som er liksom sånn, de er super liksom, altså de er helt synssykt musikalske, liksom de er liksom genius musikkoder generelt, og det er bare det skitten de lager er liksom incredible, mm. Og noen av dem er jo liksom i disse prosessene over lang, lang tid, og er sånn, jeg har jobbet på denne her, den her låta i Kjønvenner så mange ganger liksom, eller så mange dager eller whatever, mm. Eller måneder eller år. Så det er sånn, noen ganger så er det kanskje for det bedre, men det er jo ikke, da kan du ikke forvente at det er som du er når du startet, men det kan være at det har utviklet seg til noe nytt, yeah. For det er liksom sånn, altså, hver gang du sitter i studio, eller altså hver gang vi gjør noe, så er vi jo på en reise, ikke sant? Mm. Så når vi kommer på en idé, og så gjør vi masse andre ting imellom, og så begynner på den ideen en måned senere, så er vi jo egentlig kanskje et annet sted. Noen ganger så er det en bra ting, fordi vi har utviklet oss inn i den ideen, eller sånn, vi har på en måte kan apply enda mer til den og sånne ting. Men til syvende og sist så er det sånn, det er veldig mange ting som burde være en sånn, sånn, hva skal man si, det burde bare slått strek veldig tidlig, eller sånn the first draft V1, liksom, skjønner du? Mm. Yeah, det er den som var sånn, der er sensen her, der er yeah. følelsen her, og så bare mister, blir vannet ut og vinner vannet ut. Yeah. Men det er en fine, det er ikke noen fasit på det, men det er liksom... Jeg tror poenget mitt var bare for å understreke den greia og wrappe det opp, er at den tingen der, å følge etter den instinktfulle, den første greia, yeah. er det å starte den snøballeffekten ja. Vi snakket om i sted, mm. som skaper motion og den state of flow og det å, at du kommer i en kreativ flyt, mm. at hvis du følger etter den første pure ideen, så vil det være med på å skape bevegelse i de fleste ja. Tilfeller da, ja. Som gjør at du ikke stagnerer og blir stående stille mm. og wrapped up i ditt eget hode, som ofte, så ofte er det liksom, vi er våre egne verste fiender, men føler du at ekstremsport og sånne ting hjelper deg med de tingene der, og komme ut av og praktisere det her med å ikke overtenke situasjonen? Ja, jeg tror det. Det er liksom sånn, det er jo det er på en måte, på en side så er det det du snakker om nå, og så på en annen side så er det jo på en måte det meditative, eller ja. Meditasjonsaspektet av det. Ja. For det er liksom sånn, jeg prøvde jo liksom å, eller sånn, jeg gjør det fortsatt, men jeg praktiserer veldig lite meditasjon nå, men jeg prøvde en, jeg likte det veldig godt, mm. en periode, og så på en måte gikk jeg litt ut av det, men jeg sier ikke at jeg ikke liksom kan bli mye bedre på det, og pleie, eller lære masse av det, men det var på en måte liksom, jeg har på en måte liksom, jeg har falt seg opp på motorsykkel og liksom stuping, skjønner jeg, det er liksom, jeg har en sånn meditasjon, ja, men 100%, så det er liksom, jeg har sånne ting, jeg føler at jeg har funnet de tingene som på en måte kan, på en måte kalle det ground meg i, ja. Inn i det vi snakker om nå. Mm. Så 100% du applier. Du kan på en måte, jeg føler at det er veldig lite du kan ikke applier paralleller ja. I, på en måte. Mm. Men 100% ekstremsport er liksom, det har alltid vært en sånn, hva skal man si, det er liksom bygd så mye av det fundamentet mitt da, generelt. Mm. Det er liksom, det er så mye av det jeg står for, og det er så mye av meg i det. Mm. Så det er liksom sånn, det er veldig vanskelig for meg å på en måte ikke apply det inn i alt det jeg gjør, egentlig. Det er sånn, jeg kan sikkert snakke om ekstremsport versus forhold, skjønner jeg. Det er sånn, yeah, yeah. bare sånn man kan dra på det, eller hvor som helst, skjønner jeg. Yeah. Så det er bare... Men siden du sier at det med, siden du er selvstendig næringsdriven, du har 100 prosjekter på en gang, greier du da faktisk å slappe av når du skjønner at nå må jeg det? Jeg har blitt mye flinkere på det. Mm. Men jeg var helt ekstremt dårlig på det. Jeg var bare sånn, jeg greide ikke, men jeg bare nekta for det også, ikke sant? Det var sånn der, ja, det var bare, man bygger en ny normal, ikke sant? Så bare det å på en måte i, å slappe av var liksom litt sånn, det var litt defeat, ikke sant? Versus, ja, men det, altså det er bare, det, altså alle kan kjenne igjen, liksom, det er sånn du føler. Det er sånn, det, men det er en veldig naturlig progresjon, eller sånn progresjon i det å være i de prosessene vi er i, eller sånn, og det å være liksom veldig hard mot seg selv, og jeg føler at det er ikke noe, det er ikke noe vondt med det, men til syvende og sist så er det jo liksom, jeg føler at
jeg ble veldig mye flinkere til det, og så har jeg blitt enda flinkere til nå etter jeg har fått dame. Mm. Fordi det liksom, jeg skal akkurat til å spørre, ja, jeg vil ikke bare, grave i privatlivet. Nei, det er jo faen grav, jeg snakker masse om dame. Yeah. Føler du at, ja, men, den, føler du at det den jo... tyngen der, så jeg mener. Føler du at det å ha en partner har hjulpet deg med det, å bli mer grounded og kanskje lære å puste litt mer og ta mer breaks? Men hun er veldig flink til det. Yep. Hun er liksom flink på de der hverdagslige rewards'a. Yep. Så, liksom, så jeg har begynt å apply det mye mer. Yep. Og så er liksom selvfølgelig bisha og dama er liksom sånn, det er jo en naturlig flow i det å på en måte, hva skal man si, ønske å på en måte ikke jobbe hele tiden. Mm. Og det er det samme som det er sånn, og har du alle de gutta på kontoret som bare, de må bli ferdig klokka 4, skjønner jeg. Mm. Fordi de må hjem til kona, eller de må hente kiden i barnehagen, eller sånn, kiden står og venter, eller skjønner jeg. Mm. Da er de jævlig produktive, de 8 timene jeg er på jobb, ikke sant? Mm. Mens vi, eller jeg har jo som regel ikke noe deadline, ikke sant? Så for eksempel nå som jeg ikke er med dama, vi har liksom, hun er i States nå, ikke sant? Mm. Det er sånn, da jeg er her 16-18 timer om dagen. Yeah. Liksom. Hadde hun vært her, så hadde det vært mer balanse. Ja, ja, selvfølgelig. Det men det er på en måte det, ikke sant? Jeg har alltid vært sort-hvit, og jeg er helt content med det. Det er helt cool. Så er du sort-hvit? Ja, sort-hvit, ja. Mm. Det er liksom enten eller. Så det er sånn der... Ikke... Hva trodde jeg skulle... Hva... Nei, jeg er også veldig... Ah, ja, okay, alt, okay. Alt eller ingenting, tror jeg. Jeg trodde jeg sa noe annet. Oh, nei, nei. Og det er helt cool, ikke sant? Det er balansen min. Ja. Enten eller. Ja. Men da må jeg kan ikke ha bare enten. Mm. Jeg må eller også. Ja. Det er balansen, skjønner jeg. Ja. Så det å på en måte ha den balansen jeg har nå, er at liksom, jeg bare jobber som faen nå. Mm. Og som en gang jeg er med dama, så er det cool. Det er, liksom, det er en litt annen pace. Jeg jobber fortsatt sikkert mer enn alle andre, men det er sånn, ikke at det er noe mål, men det er på en måte en mer balanse der. Liksom. Det er sånn chill, på en måte. Mm. Men vi er jo fortsatt liksom superprogressive sammen. Det er sånn, ok, nå sitter vi og jobber liksom i de neste 8 timene, boom. Men jeg er jo hypp på å få de 2 timene før jeg legger meg, men nå Netflix og... noe andre greier. Nå chips. Så det er liksom en sånn... Det er en helt naturlig progresjon i det, og jeg føler at det liksom, uten tvil, at det har hjulpet meg masse. Ja. Mm. Det er et nytt chapter. Det er også viktig å snakke om, at man... At partnerskap kan, riktig partnerskap kan riktig være partnerskap. Å balansere livet ditt da, på en veldig fin måte. Ja, jeg tror det også. 100%. Har du noe annet du vil gå til? For jeg har noe jeg har lyst til å ta opp. Ikke på akkurat den her, tror jeg. Jeg tror vi kan gå videre. Ok, gå videre. Vi kan gå videre til noe annet. Hvor skal vi ta da? Jeg tenker vi kan ta et turné. Jeg vil ikke gå for dypt inn det, for det er ting folk kan finne ut selv. Men, så det var derfor jeg prøvde å hoppe i sted. Men... Bare den å ha gått fra Kygo, og så videre, og så mange artister. Hva er det du gjør? Det er det sosiale aspektet av det. Ja, du må jo gjøre noe veldig... Ok, men da har flere ting veldig riktig. Det jeg ville ta opp, applier veldig til det du sier. Let's go. Så kanskje vi kan starte her. Shoot. Det jeg tenkte mye på når vi skulle snakke med deg, er kanskje litt samme tingen jeg tenker på med mennesker som Mike, for eksempel, som er veldig sosial og veldig kjempeflink til å networke og bygge relasjoner og spre mye glede. Men det som er med Mike er at der er det litt flere ting vi har til felles med tanke på minoritetskultur og hjemme vi har oppdratt i og sånne ting. Og en ting som vi snakker veldig mye om og er veldig opptatt av er jo det med hvordan minoriteter, spesielt oss minoritetsmenn, hvordan vi beveger oss og kanskje ofte har en del tanker og et visst syn på oss selv som ofte kan holde oss igjen fra muligheter, fra det å ha progresjon da, i visse områder i livet vårt. Og så når jeg ser på deg, så tenker jeg sånn, for deg som er etnisk nordmann, hva er det som gjør at du er så drawn til amerikansk culture, som det jeg også er, men at du samtidig, du er jo fortsatt en nordmann, men du tar fra amerikansk kultur og bruker det som et våpen for å liksom bygge relasjoner, og tar fra det gode da, fra den kulturen, og beveger deg veldig fryktløst, uten å, du tenker sikkert ofte, ok, hva vil folk tenke, eller ser de på meg rart, eller er dette riktig å gjøre, men for oss på utsiden, så ser det ut som du beveger deg veldig fryktløst, og at du tar veldig eierskap i den journeyen du går i.
Og så det jeg lurer på liksom, hvordan, hva er det som gjør at du kommer til det punktet? At for, fordi noen ganger når jeg ser på det, tenker jeg, han her cowboy. Han bare, og jeg mener det på en fin måte, at du, det bare, wow, wow, yes. Du bare, det så funnig, yes. Du går og bare, det conquer mode, liksom. Ja. Og det veldig kult å følge med på, fordi ofte som, når Tobias snakker om det å være overthinker, jeg sier jeg har kommet meg ut av det. Mm. Jeg også var i et, på et punkt i livet mitt, når jeg var yngre, og tenkte, ja, jeg skal også være cowboy. Og så overtenkte jeg meg ut av det å være cowboy. Ja. Ikke sant? Så lot jeg frykten kitte, ja, ja. Og så stagnerte jeg. Ja, ja, faen. Så hvis du forstår hvor jeg vil det, ja. Hva er det som gjør at du beveger deg fryktløs, og bare fortsetter å move etter move etter move? Jeg føler... Cowboy, altså. Jeg fikk masse sånn, jeg fikk bare masse bilder av meg på en hest og bare challenge. Ja, ja, for du er bare, litt deg. Å, det er damen din bare, oh, sorry, jeg er på hesten min også. Det er litt deg, eneste som mangler akkurat nå, en cowboy-hatt. Å, fy faen. Det er litt personlig, er det ikke det? Jeg føler at det liksom, altså når jeg setter en fot fram, så gjør jeg det med haka høyt, skjønner jeg. Mm. Yep. Så det er bare en sånn, det er, hva skal man si, det er jo en ting man har bygd opp også, da. Jeg har alltid på en måte gjort det, men nå er jeg, føler jeg at jeg er en posisjon overfor meg selv, at jeg liksom, det er litt derfor jeg kan liksom møte opp på podcaster, og det er derfor jeg sier sånn her, ja, ikke kutt, ikke ta bort noe jeg sier, liksom, skjønner jeg. Fordi jeg er liksom, jeg føler at jeg er i en mye bedre sted nå, og, ja. Og liksom, jeg kjenner meg selv så godt og sånne ting, at jeg liksom, hva skal man si, det er bare, det er sånn, man, ja, det man gjør, gjør man bare fordi at det, liksom, det er meg, da. Mm. Og det er sånn, når man har på en måte den, liksom, kallet frihetsfølelsen i seg selv, så er det liksom sånn her, så har det ikke noe å si på en måte hvilket steg, det er litt sånn her, også sånn, å, jeg tok det steget, og sånn, ja, ja, faen, ok, yeah, let's go, og sånn, wow, ok. Mm. Så det er litt sånn her, man bare følger med seg selv, da. Mm. Og det er litt det som på en måte er den cowboy-mentaliteten typ, da, for det er litt sånn her, wow, sånn, ok, bare, ja. Det er sånn, man må bare, ja, man må bare følge etter seg selv litt, da. Ja. Det er liksom de movesene man gjør, men, ja, altså, og så var det liksom, det var mye, mye layers med tanke på liksom, når du begynner å snakke om minoritet, og begynner å snakke om USA, liksom sånne ting, altså, og det er også, det er sånn, jeg kan jo liksom aldri få noe ordentlig innblikk i hvordan det er å på en måte liksom ha de, kallet restriksjonene som dere har på en måte kanskje, opplevelsene, ja, det kan jeg liksom aldri liksom få oppleve selv, men selv om jeg har liksom vært mye rundt det, så har jeg liksom, liksom prøvd å få en forståelse for det, fordi jeg har veldig mye respekt for det, mm. Og det er liksom det å, jeg har jo liksom, jeg er jo ekstremt norsk, ikke sant? Det er liksom sånn, og jeg har liksom vokst opp med ekstreme norske, liksom privilegierte omstendigheter, ikke sant? Og det er liksom sånn, og det er litt derfor jeg er sånn, sånn, for å ta det også, for jeg glemmer det, det er sånn, mm. Du har på en måte den der, amerikanske måten å gjøre det på, det er sånn der the struggle er så real, at hvis du ikke maker det, så bare rakner det, skjønner jeg. Alt eller ingenting. Mens vi, og jeg, har jo liksom den der, vi har jo det safety nettet, ikke sant? Eller sånn, jeg har alltid hatt så sikker oppvekst, og liksom sånn, jeg er familien, og liksom, jeg har aldri hatt noe liksom, shit jeg måtte deale med, da. Som virkelig bare sånn, shit, nå må jeg liksom strive, liksom. Så det er sånn, det har på en måte gjort til at jeg har fått kanskje en sånn, et forsprang, da. Liksom versus noen liksom, som faktisk liksom, som dere har kanskje opplevd og, liksom, og opplevd rundt dere, så er det, liksom, er det noen som kanskje er liksom strive, sånn, det er sånn, de blir trykt ned og så bare sånn, boom, hva jeg mener, så måtte de bare finne ut av det. Jeg har liksom alltid hatt en sånn steady, bare en sånn comfortable... En frihet til å prøve å feile. Ja, 100%. Altså, prøve å feile er liksom... Det kan du brekke alt ned til. Og det er sånn, hvis du ikke... Hvis jeg hadde ikke liksom hatt den mentaliteten med meg hver dag, typ, liksom, så hadde jeg aldri vært det, der jeg har vært nå. Og liksom, jeg føler at jeg kan feile mye mer, ikke sant, og bare liksom virkelig bare tråkke, skjønner man, og sånn, å, og så bare går etter han, men jeg føler at jeg gjør det nok så kontrollert, det er litt sånn komfortabelt kontrollert nok, til at jeg kan liksom fortsatt si at jeg tør å feile, men jeg vet fortsatt veldig godt hvor jeg skal, på en måte, så det er liksom, når jeg først gjør noe, så er det liksom sånn, er sånn, det blir ikke sett på som fail, eller liksom, selv om det er på en måte, det er jo ikke det som determined det å feile, det er jo ikke du som kommer og sier til meg du feilet, det er jo ikke en feil, det er mer overfor deg selv, at liksom, ja, jeg føler at jeg gjorde noe og jeg føler at jeg feilet, jeg føler at jeg ikke stod opp til det jeg kunne ha gjort eller liksom kan gjøre, det er en feil, ikke sant,
mens det å på en måte liksom bare gjøre ting og liksom bli uglesett along the way, som du liksom var inne på, det er liksom, det er what fucking ever da. For det er liksom, det har ikke noe å si, og det er liksom sånn, selvfølgelig har jeg på en måte blitt, altså, når du begynner å snakke om liksom alt det er, og jenteloven og alt det er, liksom, det er sånn, jeg føler at jeg har omringt meg selv med nok til at jeg liksom har dannet den litt sånn safe zone til at det liksom, det handler egentlig ikke om fuck you, det handler om å egentlig bare være content, eller bare være liksom chill med ting. Mm. Og det er også en liksom sånn, nå drar jeg det i mye retninger, men det er liksom, pappa var et jævlig godt eksempel på det, for det er sånn, han var aldri der da. Aldri. Skjønner du, snilleste dun i verden, men han bare ga faen. Skjønner du, han bare chill, han var sånn, det var good. Alt var good, man. Det var sånn, helt cool, skjønner du. Det var sånn, det er ikke noe, det er liksom, og det er den, den på en måte tingen jeg har liksom hatt et veldig sånn firm eksempel på hele tiden. Så det er liksom det som har gjort at jeg kanskje liksom bare, for jeg kan liksom, han har vært veldig rasjonell i måten han beveger seg på. Er det veldig laid back? Ja, eller mer laid back. Ja, ikke så mye rasjonell sånn sett, men sånn, det er en veldig sånn, mer even kill liksom. Ja, typ. Ja. Det er ikke det at han er care, og det er ikke det at han sier fuck you, men det er bare sånn, det er cool. Mer stabil. Det er bare, og det er liksom, det å være liksom content med det, på en måte, liksom, det samme som jeg, liksom, jeg bryr meg ikke om små ting, ikke sant? Bare sånn, det, altså, whatever. Det er veldig lite som kan bry meg. Jeg kan virke kanskje litt monoton noen ganger, men det er fordi at jeg bare sånn, I actually don't care. Mm. Det er sånn, det er i det store bildet så betyr det ikke så mye. Men kan du si noe om i disse, når det kommer til relasjonsbygging til sånne store profiler, som er viktige i karrieren din og journeyen din, og gå fra liksom, om det er altså Party Next Door til Justin, til alle disse navnene, og hvordan beveger du deg liksom og navigerer gjennom den jungeren her? Jeg snakket masse om det i går, altså med dama. Og alle de er forskjellige fra hverandre. Ja. Det er helt forskjellige mennesker. Det er, altså, ja, hvor skal jeg starte den her? Det er et ekstremt stort social aspekt med det jeg gjør, ikke sant? Mm. Og jeg er en jævlig flink fotograf, men jeg er en mye flinkere menneske, vil jeg tørre på også. Mm, det er kanskje, det er kanskje, det er sånn nesten jeg blir brydd å si det selv, for det er kanskje en av de største klemmene du kan si, at det er liksom at jeg er et godt menneske, som jeg mener. Mm. Og det er liksom sånn, det å si at det liksom, jeg er en god fotograf, er sånn, det kan jeg si en idé, som jeg mener, for det er ikke noe, det er bare sånn, det er ikke noe klem, men det er på en måte klem at man er liksom en hva skal man si, et godt menneske. Man er gode mennesker. Ja. Sånn, det er på en måte, det er jo det som har tatt meg alle disse stedene her, ikke sant? Det er liksom, kamera er jo bare en icebreaker. Det er bare sånn, jeg kan apply noe til bordet, liksom, jeg kan hjelpe med noe, jeg kan liksom tilføye noe, men til syvende og sist, det som på en måte liksom, og det er jo det selvfølgelig som på en måte, hva skal man si, taler for seg selv, at det liksom, de skal jo ha de beste, eller de skal liksom ha de som er flinke, men til syvende og sist, jeg hadde jo aldri vært der hvis jeg hadde vært en kjip dude, skjønner du? Mm. Det er liksom, og det grunnen til at jeg sier at liksom, jeg er et godt menneske, det er også fordi at liksom, jeg har fått en veldig klar verifisering av folk som jeg mener er veldig gode mennesker, at jeg er et godt menneske, og det inkluder noen av de artistene jeg er med også. I en sånn, fordi de er jo en sånn, du er jo en posisjon der hvor du kan ikke omringe deg med kjipe mennesker. Og folk har en agenda rundt deg konstant om å utnytte deg 100%. Og bruke deg til sin fordel. Så det er liksom, jeg husker Mike sa det, sorry for at jeg avbryter, men Mike sa en ting til meg som alltid stuck with me. Han sa at hver gang han liksom møter high profile people, så er det aldri sånn der, hey, can I take a picture of you? Da hadde han aldri fått til alle disse tingene. Det er alltid liksom sånn, glem kamera. Hvem er dette mennesket? La meg snakke med han. How are you feeling? Tell me about what you like. What do you not like? Where have you been? Oh, that's a dope hat. I like your t-shirt. Bare har en menneskelig samtale og bare bygger en human relation til de. Og så hvis det viser seg at det er naturlig at det kommer opp at, hey, can I maybe take a picture? Så blir det mye mer naturlig, men at man ikke forser den relasjonen, at man heller ser på mennesket for det de er. Altså de fleste, er det samme idé du kanskje har? Ja. Altså det, Mike kunne jeg putte i hvilken som helst rom, og hvilken som helst turné jeg har vært med på, og vært helt komfort med at han liksom beveger seg riktig, liksom. Og det er en sånn, det er en veldig, hva skal man si, jeg tror ikke folk helt vet det her, liksom, selv om det er veldig obvious for oss, eller for meg, å snakke om det her, så er det sånn, fordi jeg har levd det, men det er liksom, jeg tror ikke folk er veldig opptatt av liksom,
de skal opp og frem, ikke sant? Og det er samme som å ta det første bildet, for eksempel av den artisten, liksom. Mm. Det er sånn, da, da er du dyr, da, som jeg mener. Mm. Det er sånn, da er du en dyr i et zoo. Det er sånn, kan jeg bare ta et bilde av deg, som jeg mener. Det er sånn, I don't give a fuck about you. Yeah. I want that photo so I can put on in my portfolio and yeah. say that I'm like... Yeah. Så det er liksom alle disse liksom, klubbfotograferne i LA og sånne ting, med alle point and shootene, som bare klikker vilt av alle kjendisene og har portofolien og... alle de største rapperne. Yeah. Vet du hvor lett det er å få den porteføljen der? Mm. Yeah. Bare stikke på 10 fester, så er du liksom, så er du good. Mm. Og det er sånn, jeg dreit meg ut på det her en gang, fordi jeg visste det her, men når jeg kom til stykket, så gjorde jeg den feilen allikevel. Og det var ikke fordi jeg hadde en agenda, men jeg møtte Jerry Lorenzo på Colette Story Paris, og jeg digger han. Han er liksom, jeg synes han er jævlig fett, jævlig flink designer. Designer, Fear of God. Så, når jeg gikk bort til han, så var det sånn, i hodet mitt tenkte jeg, jeg driter i bildet, jeg vil ha en samtale med han. Ja. Men når det kom til stykket, så så jeg at han var så stresset, og at det var så mange som var på han, så tenkte jeg, la meg ikke bother him, la meg bare ta bildet av han og gå. Mm. Og så leste jeg et intervju med han 3 måneder senere, hvor han sa, I hate when people come up to me and just ask for a picture, let's have a conversation. Ja. Jeg bare, faen. Skjønner du? Og det lærte meg mye da, at du må huske på det, at folk er mer opptatt i å ha en genuin samtale, sånn som det vi har nå, enn bare å spørre om et eller annet. Mm. Hva skal du med det bildet? Samtalen varer mye lenger. Ja. Mm. Altså, det er sånn, jeg har alltid vært in it for the long run, egentlig. Og det er liksom sånn, det har vært masse situasjoner, altså da mener jeg heavy mange situasjoner, at jeg liksom bare sånn, å fy faen, jeg var sånn, jeg er i rommet sånn, for å klemme det, jeg er i heavy rom, jeg er i heavy selskap, ofte, så jeg mener, er jeg rundt Vin, eller er jeg rundt liksom, whatever, liksom, er sånn, jeg er rundt, altså, ja, name drop er det siste jeg skal gjøre, men det er liksom sånn, det er mye folk som jeg liksom bare, sånn, jeg trodde aldri jeg skulle være i rommet med de, skjønner jeg. Og det er liksom, det, man kan ikke helpe å liksom ikke bli på en måte starstruck til en viss grad, noe som er helt naturlig, ikke sant? Fordi man har sett dem på screen helt siden man vokste opp, typing, eller whatever, eller hørt på musikken, eller whatever. Og det er jo på en måte liksom, hva skal man si, en helt naturlig reaksjon noen ganger, men altså, det er liksom, jeg vet ikke, det er bare... Jeg greier ikke å ta bilder av noen som jeg ikke kjenner. Det er sånn, det er bare jeg får vondt av det nesten. Fordi det er liksom sånn, alle de jeg har i porteføljen min, alle de jeg har jobbet med, de, liksom, jeg kjenner de på et eller annet liksom, viss grad, som jeg mener. Det er bare stort sett alle jeg liksom har, liksom legger ut bilder av, eller har i porteføljen min eller noe, det er folk som jeg har jobbet med, som jeg har snakket med, som jeg har et forhold til, eller sånne ting. Det er fordi jeg greier ikke å portrettere deg, hvis jeg ikke kjenner deg. Dope. Og da er ikke det bildet nå. Det bildet er luft. Yeah. Så det snakker jeg om for min egen del, skjønner jeg. Yeah. Mm. Det er sånn, tar jeg bildet av noen, og så har jeg det bildet, og så bare sånn... Det er emotionless. Jeg var sånn, ok, jeg vet ingenting om denne personen her. Hvorfor tok jeg bildet sånn jeg tok det her bildet? Så det er liksom derfor, liksom, det var det som var kanskje fett med Vin og sånn, fordi da jeg jobbet med Vin i et par måneder før jeg gjorde det. Du snakker om Vin Diesel. Ja, Vin Diesel. Ja, ja. Vin Diesel. Dere er på first name basis, så... Ikke det med Vin Diesel. Du vet. Vin, han er... Jeg vokste opp med en vietnameser på Furested som heter Vin. Så hva er noe folk tenker du snakker om? Det er det du mener. Jeg har blitt han. Han snakker om Vin Diesel, ladies and gentlemen. Det er bare folk. Alle er bare folk. Jeg tenker på lytterne, du vet. Vin, altså bare, når det er sant å si, så er liksom, ja, vi er sånn, han er faktisk, han er helt rå, bare sånn, yeah. Når det er sagt, han liksom, han tekstet meg for 2 dager, eller han tekstet meg alltid, liksom, han tekstet meg god jul, og tekstet meg liksom, happy Easter, liksom, altså han er sånn, han er faktisk en av de få som veldig jeg, genuine. Ja, altså det er faktisk helt vild, han er faktisk en av de liksom, han er der oppe i forhold til liksom mange andre jeg har jobbet med, på en måte, og han er for, liksom, faktisk en av de mest, liksom, for han er sånn, han er family, skjønner jeg. Han er faktisk det, sånn straight up. Type. Ja, og det er liksom, og jeg har vært veldig fortunate enough til å liksom være rundt han så mye, og i de situasjonene og liksom tidene som har liksom vært en veldig sånn, eller sånn, hva skal man si, veldig konkrete ting for han, som vi har gjort at vi har bondet veldig, så liksom, jeg har vært veldig mye rundt han, men det jeg skulle si var at liksom, jeg jobbet med han et par måneder før jeg skjøt en Men's Health-coveret, og det var veldig viktig for meg også, fordi da kunne jeg portrettere han sånn
jeg ser yeah. han på en måte yeah. Yeah. Og jeg vet liksom, jeg vet hvordan han fungerer, jeg vet liksom det er en relasjon der i ja. Den, så det blir og jeg vet lettere. Også liksom hvordan ansiktet han ser best ut, eller yeah. han ser buff, det er liksom sånne overfladiske ting som mm. på en måte, jeg vil jo at han, altså det er en persona også, ikke sant, yeah. det er Vin Diesel, du setter han i riktig lys, ja, så yeah. det er liksom sånne ting, og det er veldig vanskelig for meg å gjøre det hvis jeg bare kommer inn på yeah. en shoot, så det er liksom derfor jeg ikke gjør så veldig mye sånn editorials og sånne ting, for det er liksom, da møter man opp på set og så bare, jo, halla, så bare, ok, let's create this, så er sånn, ok, han bare, liksom, det er fett det, men det er ikke ideelt for meg. Det er veldig interessant det at i alt det du sier nå, i alt det vi har snakket om, så er liksom på en måte, den røde tråden er det at å være et godt menneske og kjenne seg selv, og være en god menneskekjenner, er det som fører til sterke relasjoner, da, uansett hvor stor eller liten profil det er. Bro, alt er connections. Ja. Alt. Mm. Da mener jeg, alt, yeah. hvordan den her verden her fungerer. Yeah. Liksom, det er menneskelige relasjoner, mm. ordentlig, genuine, helt vanlige ting som vi hadde på ungdomsskolen, liksom, å bli venner med folk, liksom, yeah. og behandle alle pent. Samme prinsippet i alt. Mm. Uansett hvilken skala. Uten, altså det er liksom, det er uten fuckings liksom, unntak, liksom. Det er bare... Og det er liksom, beholder du de og liksom de grunnleggende premissene liksom, så kan du komme dritlangt. Og hvis, igjen, det var det her var masse ting jeg snakket med Tama i også. Vi snakket om liksom Coachella, det var mye sånn, hvor mye liksom folk som bare er der med intention og liksom skjønner det, det er hele den clout-shitten og sånn. Mm. Og det er bare, altså, igjen, det er bare, det er helt sykt hvor rare det egentlig er da, mm. i den bransjen, eller i alle bransjer eller sånne ting. Det er bare det å finne liksom reliable, gode folk er dritvanskelig liksom. Mm. Det er en ting med liksom drive og det de kan gjøre liksom, og sånne ting, men kan du finne liksom reliable liksom, folk som virkelig er der liksom, og ha en ordentlig relasjon til de du jobber med og liksom altså, igjen, jeg bare føler at jeg gjentar meg selv, men det er bare alle disse helt vanlige tingene da, dritvanskelig. Så det er sånn, møter du noen som virkelig du connecter med på den måten da, og som kan liksom mirror dine values og sånn, bare keep them, altså, keep them close. Mm. Fordi de kommer ikke ofte, altså. Virkelig, liksom. Og det er sånn, du kan si life is short eller life is long, liksom, alt ettersom du trenger å bruke det selv, men der er life short, altså, fordi det er liksom, de er faktisk, de kommer ikke ofte. Bare en nysgjerrighet, er du spirituell? Ja, eller liksom, jeg tror at det er noe mer enn oss. Mm. Det er det inntrykk jeg får, ja. Ja, det var det jeg bare lurte på. Jeg er vokst som kristen. Ja. Kirka hver søndag, typ. Mm. Frikirka. Så jeg digget det også. Det var liksom fett. Masse fete leirer, alt det hele samholdet. Mm. Det var dritfett, men man hadde jo liksom ikke, hva skal man si, det var jo på en måte bare sånn fordi man var rundt det, og foreldrene dine sa det. Men det var ikke det at jeg ble pushet på det. Mm. Det var liksom bare sånn, dette er sånn vi gjør det på en måte. Og så var det ikke det at det ble dårlig stemning her, for hvis jeg sa var sånn, jeg tror ikke helt på den guden, altså, eller sånn Jesus, og skjønner det. Mm. Du er ikke så mye på den religiøse siden, mer på den spirituelle siden, ja, kanskje. Ja, 100%. Det er der jeg også er. Og igjen, det er bare, det er ikke det at jeg liksom ikke tror på at det er en gud, men jeg tror ikke på at det er liksom, det er sånn, så A4 da. Mm. Ja. Det er veldig vanskelig å tro. Men uten tvil, noe mer enn oss. Yeah. Hvordan ting liksom bare fungerer. Mm. Det er veldig sånn... Føler du må nesten ha det perspektiv og det synet på ting for å kunne bli sånn som du snakket om, å ha det synet på det her med ekstremsport og være in tune med deg selv og høre på intuisjonen din. Og du må nesten være litt spiritual. Du må ha en forståelse for spiritual språk for å kunne utvikle det der. Det ja. Vi snakket om, den navigasjonspekeren. Altså, det, er sånn, det du snakker om nå, det, sånn, det handler ikke om å liksom overdøve hva skal man si, eller sånn, hvordan ting fungerer. Det er ikke noe sånn der, oh, I gotta figure out so I can crack the code. Mm. Det er bare, you go with the code. Yeah. Det, sånn, det tror jeg på. Mm. Det er liksom, fordi den er, jeg føler at det liksom, jeg føler og tror at det er noe som er der, skjønner jeg. Og desto mer vi på en måte kan tappe inn på det og være bevisst på det, mm. desto mer der kan vi liksom crack the code, da. Så det er jo liksom, det er egentlig bare opp til oss på en måte, hvordan liksom, fordi det er alt, altså, jeg føler at vi alle er connectet på et sett og vis, ikke sant, vi alle på en måte har en liksom en tilknytning, mm. og liksom det er på en måte inni oss, det er det underbevisste, det er det liksom energien som vi ikke kan tappe inn på, ikke sant,
Og den på en måte bare går liksom, den bare går på en måte parallelt, og så det på en måte alle vi som på en måte hypp og tapper inn på det liksom, enten om det meditasjon eller hvor, altså, hvordan du gjør det, har ikke noe å si, det mange måter å gjøre det på, føler jeg. Og det sånn, men det å på en måte være i takt med deg selv, og være i takt med dette, ikke det det samme tingen på en måte, desto mer kan du benefitte av liksom dette, hva nå enn det liksom. Så. Ok, siste jo bare før vi går videre. Har du noe starstruck? Har du noe vært, hva den groveste starstrucken du har blitt, holdt jeg på å si? Har det vært noe øyeblikk? Vin var en svær. Ja, for ja. Du har vokst opp med fest. Vin Diesel, ikke Vin Fam, Vin Diesel. Vin Diesel. Jeg skal si Diesel. Du ble starstruck? You know, Vincent. Vincent. Du ble starstruck. Dominic. Ja, jeg ble starstruck. Men det er også fordi at jeg liksom, første gang jeg møtte han typ, det var på en klubb, og jeg ble skikkelig tatt på senga. Og liksom, jeg var på Live i Miami, og så var jeg med Garrix, og så ble jeg bare, liksom, gikk jeg opp i boothen der, og så bare snudde jeg meg, så sto vi inn der, og da var det sånn, boom. Ja, så du skjønner ikke komme da? Nei, jeg skjønner ikke komme det hele tatt, og da var det sånn, det er enda verre. Skjønner, og så var liksom, vi koden mitt, sånn, sånn shit, og det er også fordi at det er sånn, for å dra tilbake til liksom, når du begynner å snakke om liksom, manifestering og sånn da, det er jo liksom en veldig general term, men det er sånn, det er ikke det at jeg ikke har tenkt på å jobbe med vind, skjønner du? Ja, for du kunne lett vært med i Fast and the Furious. Typ takk. Jeg fighter den rollen der jeg nå, altså. Straight up. Du er made for det. De har to siste filmer, og jeg må komme meg inn to sekunder der, altså. Anyway, så var det liksom en sånn, det var på en måte en veldig sånn, shit, liksom nå på en måte begynner den greia. Mm. Og det er liksom sånn, alt det vi har snakket om opp til nå, da, det er liksom sånne ting som bygger opp. Og det er liksom sånn, igjen, jeg føler at jeg kunne hatt veldig mye Conor-øyeblikk, Conor McGregor shit, liksom, bare sånn der, I gotta do this, you know me? Altså, and then I gotta do this, skjønner du? Men jeg har det her, ikke sant? Jeg sier det til meg selv hele tiden, og jeg sier det til meg selv nok at jeg tror på det selv, og så står jeg der på en måte. Så det var på en måte en sånn ting da, fordi jeg har sagt til meg selv bare sånn der, ok, hva etter liksom musicians? Det liksom, ok, actors? Ok. Så det liksom sånn, det var jo på en måte, så det veldig sånn, jeg putter ut ting som liksom, jeg kan ikke se det engang, skjønner du? Jeg vet ikke hvor de er. Så det liksom sånn, det å begynne sånne tanker da, det liksom en sånn, det samme som jeg har nå med for eksempel liksom, kunst og sånne ting da. Nå har jeg på en måte brekt ned litt i veggene og sånne ting. Og det sånn der, igjen, du kan, jeg føler at jeg kan komme til de McGregor-codesa mine nå, men det sånn, mark my fucking words, at jeg kommer til å make that work. Fordi nå har jeg liksom brekt ned akkurat nok vegger til at jeg vet hvor jeg skal den på en måte. Men før så var det jo bare sånn, skjønner. Så det kommer til et punkt der hvor du på en måte brekker ned nok til at det bare sånn, ok, nå liksom, nå vet jeg hvordan jeg på en måte kan navigere meg litt mer. Så opp mot for eksempel vi Diesel da, så var det liksom sånn, igjen, jeg visste på en måte ikke hvor jeg skulle, men igjen så var det alle disse liksom ubevisste movesa, at jeg liksom, jeg gjorde jobber, og plutselig så var jeg liksom, jeg tok på meg en jobb i, det var Super Bowl Week i Miami, så gjorde jeg Shaquille O'Neal's liksom Shaq's Funhouse, og Gronk, han der you know, Rob Grunas. Ja. Så jeg gjorde liksom den jobben, og så førte jo det til at jeg var rundt hele den greia der, og så var det, ikke sant, det er sånn alle disse moves, så du vet aldri hva et ja fører til da. Og så plutselig var jeg med Vin, og så liksom, for å prøve å gjøre den storyen her jævlig kort, så var liksom, møtte jeg han på klubben, og så jeg han på en måte ikke igjen, jeg snakket ikke med han der, fordi det var masse som skjedde og sånne ting, jeg sa så vidt hei liksom. Og så helt random, så gikk det jævlig fort da, det er liksom vanligvis, så er det sånn, Beaver var et jævlig godt eksempel med sånn der, den manifesteringsgreia. Det var på en måte første sånn store, konkrete tingen jeg hadde, der var jeg liksom sånn der, jeg skal jobbe med Beaver, for han er størst. Det er liksom, og så var det sånn, ok, liksom, bygge, liksom, prøve å, sånn, litt sånn bevisste, sånn, hvem er det som kjenner han, og sånne ting, skjønner du? Litt sånn kyniske moves også.
Og så bare igjen lettere liksom, ja, og så kom jeg til Oslo, husker jeg, liksom sånne ting da. Bare sånn, prøvde jeg bare Universal, bare alt, bare sånn, la meg skite, skjønner jeg, la meg skite. For alt det her du beskriver nå er jo en manifesteringsprosess. Ja, men det er det. Det er liksom sånn, det er bare... Du bare gjør moves og executer. 100%. Så det er bare... Og det var liksom sånn, third time is a charm-greie da. Ikke sant? Det er liksom, du gjør, du pusher første, du pusher, pusher andre, og så let you go. Og så plutselig så bare, boom. Ja, ting går litt og utvikler seg. Ja, det er litt den der. Så, og nå er jeg liksom, jeg føler at jeg er i en posisjon der liksom sånn, det er virkelig sånn careful what you wish for type da. For det er sånn, that might, that shit might happen fast. Og det var litt sånn... Sett effekten av det. Ja, og så er det jo selvfølgelig bygd opp en sånn, en ny normal, at det liksom, for eksempel kontaktnettet mitt og sånne ting, er liksom sånn, er jeg hypp på å gjøre noe type, så kan jeg liksom, jeg, det er to telefoner som regel, maks, før jeg på en måte kommer til riktig sted, ikke sant? Og det er jo liksom en jævlig fet lekeplass, ikke sant? Det er sånn, det å på en måte bygge en helt ny sånn normal, der man på en måte kan leke i den skalaen jeg gjør nå, det er jo jævlig fett. Det er liksom, gjør jeg en ny ting nå, så er det ikke en sånn, det er ikke en sånn liten greie, så det er sånn, er jeg på å skyte ned The Toro, for eksempel, så kan jeg liksom, jeg kan ringe en stylist, og så kan jeg skyte en av de feteste modellene i verden, så det, sånne ting. Så det er liksom en jævlig fet greie, det er bare at det liksom... Det er en helt annen ressursbank du har tilgang til nå. Og det er jævlig fett. Og det er liksom alle disse manifesteringsprosessene, som har gått veldig sånn parallelt. Og det jeg skulle si var sånn, med disse var jo liksom den... Det er litt careful what you wish for, typ da. For den var liksom sånn, jeg møtte han, typ, og så jobbet jeg med han to dager senere, skjønner jeg. Og det er veldig ting som liksom vanligvis ikke skjer da. For eksempel, altså, G-Z var liksom sånn, jeg var rundt han lenge. Altså, jeg var rundt han, skjøyt konsertet, liksom. Altså, det var masse sånne moves, typ da. For liksom, jeg var jo drittyp på å skyte han, men ikke det at jeg gjorde det så sykt kynisk, men det var sånn, jeg var rundt han lenge. Lenge, liksom. Og møtte han og møtte han liksom, og sånne ting, og så liksom kommer det til et der punkt, bare sånn her, we should get all of on tour, man. Og da er det sånn, ok. Så det er liksom, det er de lange prosesser man er in it for the long run, typ. Men igjen, så nå er jeg liksom, det er ikke det at jeg har blitt spoiled nå, at det var sånn, og alt skjer over natta, typ hvis jeg er hypp på noe nå, men jeg vet at det skjer, det er bare liksom, bare liksom fortsette å gjøre det som man alltid har gjort. Bare ikke switch up, liksom, bare. Og bare sånn, ikke bli for ivrig, eller for liksom, bare sånn, you've done this, you know how to do this. Og da tenker jeg på en ting vi snakket om på telefonen også, fordi, som du sier nå, du har jo tilgang, du har jobbet med mange av de største artistene og sånne ting, store filmstjerner. Du, kjæresten din er fra USA. Du kunne bodd i USA akkurat nå. Men i stedet så møtes vi på et holdt om å si co-working space / kulturhus i Sandvika, området du er fra. Hva er det som gjør at du har valgt å være her når du kunne vært i USA? Du kunne vært egentlig hvor du ville. Jeg elsker jo Norge. Norge er fett som faen. Det er liksom ja, shit, det er mye grunner, ass, for helt ærlig. Men det er liksom obvious reasons, friends, family. Ting som har liksom alltid holdt meg grounded. Og det var liksom jævlig viktig når jeg var på turné. De få dagene jeg kom hjem og liksom sov i egen seng, så mamma bare ble liksom sånn, ah, hatt det bra, liksom. Hun driter vel om jeg har vært med i fucking, altså, skjønner jeg. Er sånn, å være, liksom, være med homies som synes det er fett, men er sånn der... Du er bare glad for å se sånn. Ja, bare sånn, ja, faen, liksom, hva skjer? At det er bra, liksom. Eller sånn, bare helt sånn vanlige ting, da. Be grounded. Men altså, det er en sånn veldig obvious sånn quote, sånn, men det er bare sånn generelt, da. Det å komme tilbake til, liksom, i... Jeg bodde i byen liksom i 3 år, typ, men etter det så flyttet jeg hjem når jeg begynte å turnere jævlig mye, for det var liksom ikke vits for meg å ha noe annet sted. Hjem til Rykken? Ja, så jeg har liksom vært hjemme på Rykken nå ganske lenge, og det og sånne ting gjorde jo at det liksom jeg greide å grounde meg jævlig bra, da, på jævlig kort tid. Det var liksom sånn, jeg måtte komme hjem, bare prøve å få det søvn, og så liksom bare være rundt liksom de tingene, da. Det var sånn, samme som når jeg går ned fra garasjen, skjønner jeg, og så ser jeg den viewen som jeg har sett på når jeg var liksom kid, da. Sånne ting. Det gjør noe med det. Anxiety om at du er liksom fear of missing out om alt som skjer borte i USA, og mulighetene. Du tenker det, ikke på det. Nei, det... jeg gjorde jo det før. Ja. Som faen, jeg var i Norge, og så bare, ja, shit, liksom, jeg kunne vært der, og kunne vært der. Det var det jeg tenkte. 100%. Ja. Er du gal? Men nå har det vært sånn, nesten sånn privilegium å misse out, nesten. Det er, liksom, det er sånn, det er nesten digg å gjøre det, men det er også for det, akkurat det vi snakket om i sted, da.
jeg vet at hvis noe skal, jeg vil at noe skal skje, så skjer det. Det bare et spørsmål om tid. Så det liksom sånn, jeg stresser ikke med, liksom jeg trenger ikke å pushe ting lenger på samme måte da. Det liksom, det cool, du skjønner. Du mer present i øyeblikket. Mye mer, og det liksom sånn, man vet at det liksom det som skal skje, det skjer på en måte. Det bare, så det det at jeg liksom pusher på og bare setter meg på et fly over til deg der, og bare er med på et eller annet liksom. Det sånn, det ikke sikkert det igjen da, det det instinktet liksom. Hvis jeg plutselig liksom får et sånn superinstinkt, så følger man jo det, men som regel så det sånn, så det jo bare piss liksom, skjønner du? Og den ikke i lanen din egentlig. Det bare en sånn sidetrack, det egentlig bare støy egentlig. Ja. Så det sånn, jeg føler at det nå, i hvert fall liksom covid og alt det der, sånn, det gjorde at jeg bare fikk en helt sånn ny dimensjon av sånn, det å misse ut. Da. Mm. Det var litt sånn digg, liksom, skjønner du? Åh, samme her også. Ja, det er sånn, helt konge, for det bare, men det også fordi at det sånn, når du misser ut, og du føler at du bare, åh, jeg gjorde så jævlig riktig valg, og ikke stikke dit, for eksempel, kan være den minste tingen, liksom. Og det vi snakket om også i sted, liksom, for å ta et veldig sånn, konkret eksempel som jeg føler at jeg bruker ofte, det sånn der, det er ikke jeg ikke så liksom, samme som å for eksempel booke den podcasten her. Da. Mm. Det sånn, jeg visste ikke om jeg helt var i det headspace i dag. Da. Mm. Selvfølgelig, man, switcher, liksom, man greier det uansett, men det sånn, er du liksom hypp å henge ut en dag, og jeg er jævlig hypp å henge ut den dagen, når de tingene på en måte klaffer, det er samme med på en måte jobb, eller samme med sånne ting, når de to virkelig liksom klaffer da, at de på en måte to liksom instinktene liksom sånn, liksom combiner på en måte, da er det jo helt sykt rått, ikke? Da blir ting helt dritrått, og det er litt samme med liksom sånn, skulle du vært på den jobben eller sånne ting, og det liksom er der, og bare det er så jævlig riktig og sånne ting, så er det jo selvfølgelig liksom, da vet du at du har på en måte gjort et riktig valg overfor deg selv da. Så det er sånn det å på en måte force det, det er liksom, du kan alltid force deg til å på en måte gjøre noe, men det er ikke sikkert det er naturlig. Så det er liksom, ja, for å dra et sånt lite eksempel på det å på en måte liksom følge instinkt, det er liksom når ting er riktig, og liksom igjen henge med en homie, det kan du som regel alltid gjøre, sånn et lite eksempel. Men det er sånn, når du virkelig liksom var sånn, å faen, det er sånn, begge vil gjøre det i dag, skjønner du? Så var sånn, å sånn, så jævlig fett. Mm. Det er sånn godt, det er sånn, eksempel fra ungdomsskolen der hvor på en måte man gjorde noe som forced, og bare flyter liksom. 100%. Ja. Er det noe med kulturen og liksom miljøet i Oslo også, eller i det området her som har gjort at du ikke vil forlate det? Vi snakket litt om det tidligere, det med kulturen i byen vår, og hvordan vi utvikler den og sånne ting. Ja, shit, det er liksom, jeg synes det her er jævlig interessant, fordi Tobias fortalte meg hva dere hadde snakket om. Og så hvis jeg kan bare understreke det, ja, veldig gjerne, litt kontekst, at jeg synes det er kjempekult at nå paraphraser jeg, så du kan correct me if I'm wrong, men det her med at når folk fra Norge, om det er fra Oslo, til og med fra mindre byer utenfor Oslo, make it når de blower opp, at de fort kan dra til det store utlandet, og så blir de på en måte en hot commodity der borte. Men det her med verdien av å bli der man er fra, og fortsette å fostre det, og utvikle det, sånn at landet vårt og byen vår blir dope, i stedet for å ta det med et annet sted hvor det allerede er dope. Ja. Kan du bygge litt videre på det? Ja, altså, det er sånn, for meg så har jeg liksom aldri tenkt så veldig mye over det, da. Men det er en sånn, jeg husker jeg snakket om det på liksom Kygo-fronter og sånn. Fordi det er liksom han, bare for å dra et eksempel, så er det sånn, som jeg på en måte kjente meg igjen i også, da, men så han på en måte stakk ut til utlandet og ble liksom dritsvær og sånne ting, ikke sant? Og så, men han gjorde jo fortsatt ting i Norge og sånne ting, ikke sant? Og så bodde han fortsatt i Norge og sånn. Og så begynte han liksom fortsatt å liksom tilføye ting her hjemme i Norge og sånn. Og det hadde jeg alltid veldig mye respekt for, ikke sant? Og det er liksom det å, som du sier da, det å drive, ta igjen, som du sa kanskje i stad også, for å komme mer inn på det, og for å ta ting alle steder, eller USA for eksempel, og tilføye det her da. Det er liksom, altså, igjen kjære til Arif og alle de gutta som har liksom, kall det liksom, brakt inn kultur og amerikansk kultur på en helt annen, på et helt annet level her i Norge, som har liksom faktisk liksom
drevet tilføye, ja, tilføye i kulturen vår. Fordi det er liksom sånn, kulturen vår rikere. Ja, fordi det er liksom, en ting er jo liksom norsk kultur, at vi skal liksom drive den forward, og liksom vi skal dyrke det som er norsk kultur, men en annen ting er jo å drive den forover. Yes. Og det er to forskjellige ting igjen, så, så for min del så har det vært jævlig liksom viktig, uten at jeg har tenkt så veldig mye over det, så er det sånn, jeg føler at det å på en måte for eksempel gjøre workshop for kidsa her i Norge, det er på en måte en sånn, det er mye nærmere for meg. Ja, det husker jeg du hadde en sånn, et kurs, husker jeg. Ja, ja, riktig. Jeg har hatt et par, så jeg, liksom, jeg er drittig på å gjøre med, det er bare sånn... Det er nærmere for deg. Ja, det er mye nærmere for meg. Ja. Og det er liksom det å enten liksom donere til ting her, eller bygge ting her og sånne ting, det er liksom, jeg føler at det er selvfølgelig mye mer riktig, og jeg selvfølgelig, det er jo litt sånn, hva skal man si... Det er bare sånn vi fungerer, typ da. Noe som vi kan på en måte ha en relasjon til. Som, altså, bare se, altså, det her er igjen et enormt eksempel, men det er sånn der, plutselig er Ukraina i war, og så kan vi resumere det til mye mer, fordi hvis jeg skal quote de jævla nyhetsreporterne som sier bare, they're normal people, just like us. Mm. Skjønner du? Det er sånn, for å sette det på spissen da, kjøttur, men det er bare det er sånn vi mennesker fungerer noen ganger, at vi liksom selvfølgelig, vi må ha noe knagger å henge det på, vi må ha noe å resumere til. Mm. Men det er liksom en sånn, jeg føler at jeg kan bygge et større hjem i USA også, i hvert fall nå som jeg har liksom dama og bisha og sånn der også, og jeg er jævlig excited for å starte det kapitlet, men jeg har det jo bakholdet at det er sånn, sånn om 5-10 år eller 10 år så er vi jo kanskje tilbake i Norge, ja, så bor vi i Skåje, hun er helt åpen for det også, men, ja. Men det er sånn, vi har det jo jævlig godt her også, ikke sant? Men vi har også veldig mye sånn, vi er litt støkk også på mange måter, og hvis jeg kan bidra til noe som helst vis på å løsne ting, eller bidra til å dra noe videre, så kommer jeg alltid til å prøve å gjøre det. Så, det som er, sorry for at jeg avbryter, men du gjør det nå i det øyeblikket her. Du gjør det faktisk right now, in real time. Det at du kommer til vår plattform, som vi setter kjempestor pris på, deler historien din, deler livet ditt, deler perspektivet ditt, deler den spirituelle siden av deg, alle disse tankene og refleksjonene, det er veldig mye, like mye å give back. For om det er en ung kid, eller om det er en voksen mann eller kvinne som hører på det her, det er like mye, du gir like mye tilbake. For bare det å dele storyen din, jeg har funnet så mye power i det å bare dele historien sin. Ja. Før så var jeg mer opptatt av, jeg hadde litt mer umoden perspektiv på ting, at jeg var mer opptatt av å dele meninger og tanker, at det her er det sånn jeg føler, det her jeg står. Men så har jeg funnet mye mer styrke nå i å bare dele storyen min. Mm. Og at det er det som virkelig resonerer hos folk, og treffer folk dypt i dem sin core, fordi nå får de plutselig et innblikk av hvem du er som et menneske, og ikke bare meninger du har om noe. Ja, ja, det er en veldig stor forskjell. Veldig. Så, nei. Ja. Det er altså, det at dere har den podcasten her også, det er helt rått, og det er sånn, vi begynte jo å snakke for lenge siden også, men det er sånn igjen, det var ikke, det er tid og sted for alt. Så etter hvert, jeg hadde liksom en jeg bodde på Malmø en liten periode, eller det her er bare sånn et par uker eller noe, fordi jeg måtte jobbe med noe. Så jeg hadde en jeg jobbet med som Martin Schilde, kjære til Martin Schilde, som hadde litt, han hadde litt sommerhus der. Så jeg var der, jeg hadde liksom ro, jeg hadde liksom sånn, jeg følte meg liksom sånn, jeg var ikke i byen, men jeg følte meg liksom at jeg var litt sånn connected til på en måte, Oslo på en litt annen måte, fordi når jeg er på Rykken så er det litt sånn, jeg er der veldig lite, jeg er på en måte bare her i Sandvika, og jeg er i bobla mi på en måte, men jeg bodde der ute, og da liksom, jeg fikk en litt sånn ny connection. Anyways, jeg begynte å høre på alle podcastene deres, og så var det liksom sånn... Og det var der du begynte å gjøre det? Ja, okay, sånn fett. Ordentlig da. Jeg hadde hørt liksom, jeg hadde hørt to stykker før det, men jeg liksom, jeg løp mye og liksom sånne ting, så jeg hører på det mens jeg løper og sånn, og så bare seilte jeg gjennom typ alle på liksom to dager da, typ, ikke sant? Damn! Ja, ja. Jeg var, og da var da jeg mailet dere, bare sånn, shit, liksom, jeg må komme meg på det her liksom, men det var også sånn... Ja, dere hadde jo liksom alle de dopeste folka og de beste folka også liksom, i byen, ja, liksom sånn igjen og bare
Samor og Mike og Mona og altså, jeg glemmer sikkert alle når jeg sier det liksom, men Chirag, Arif, Stig. Yeah. Altså, mange, nå føler jeg at jeg må ramse opp alle, men det, sånn, det var liksom alle var så jævla dope da. Det var liksom alle som bare, jeg fikk en sånn skikkelig hjemmefølelse av det da. At jeg fikk liksom høre storyene dem, så, og liksom, det er jo folk som jeg snakker med, men det er liksom sånn, når man blir satt ned her og får en sånn compressed bunch med questions, så på en måte så deler man jo kanskje mye mer som man ikke vet så før, så det, og så var det liksom sånn, og Isak, det er liksom, liksom alle disse liksom folkene som jeg bare, jeg har jo vært masse borte fra Oslo, ikke sant? Men jeg har alltid hatt Oslo som en base, og jeg har alltid liksom, tappet inn, og liksom, og jeg føler meg veldig sånn ekstremt privilegiert med å liksom være så mye borte, og gjøre det jeg gjør nå, og så komme tilbake og bare få den med en gang liksom, og bare, yes, bare hva skjer liksom? Sånn, hvordan har du hatt det liksom? Og bare få den aksepten, fordi liksom jeg føler at det, alle disse jeg nevnte nå også liksom har tilføyet så mye i bybildet også, og norsk kultur, at det, liksom, de fortjener liksom, selvfølgelig på en måte får de den varme hånda når de kommer tilbake, men jeg føler ikke at jeg på en måte egentlig har fortjent det på samme måte da. Det er bare sånn, fra, sett fra eget perspektiv, at det, liksom, jeg kunne på en måte gjort mer for, det er sånn de folka her har tilbrakt så mye tid og energi på bygd og vist og altså adde på kulturen liksom versus det jeg har, at det liksom jeg kan bare komme inn og så kan jeg claime den spotten i det, skjønner, det programmet her, og så bare være en av på en måte de som har drevet norsk kultur fram da, skjønner, det føler liksom, jeg føler at det liksom, jeg føler ikke at jeg er helt, nei, jeg føler ikke det, jeg sånn, forstår fordi, hvorfor du føler det sånn, det, jeg ser den, men du har også, du har jo rappet for oss hele veien, ja, nei, men jeg, så, igjen, jeg skjønner hva du sier, jeg har det som faen, men det er liksom en sånn, ja, det er bare en general følelse, det er som jeg, igjen, jeg gjør ikke noe liksom, jeg, det er som jeg sier med alle artistene og sånn, I gotta earn it, sånn, jeg tar pride i å earn shit, liksom jeg er sånn easy way out, eller noe som ikke er fortjent, eller sånn, bare sånn, jeg vil ikke ha det, sånn, bare ta det, liksom, så det er sånn, igjen, bare jeg føler at det liksom, når jeg snakker om alt jeg snakker om nå, det er sånn, og som du sier, jeg tilfører noe akkurat her og nå, men til syvende og sist, det er bare kjære til alle de som har virkelig drevet, og pushet ting forward i norsk kultur, og liksom spesielt Oslo-bildet. Og der kommer jeg til deg også, fordi jeg greide ikke å koble hvor jeg hadde hørt stemmen din, og så bare, faen, bare, helvete, hvem er det, sånn J.R.? Jeg klarer å lure bare, meg J.R., J.R., jeg bare, fuck, National fucking Cypher. Og så bare begynte jeg å gå ned i skikkelig Oslo-rabbit-hålet, og så bare, faen, så jævlig fett National Cypher var, liksom, og bare, hvor mye det gjorde, bare den lille greia der, bare de 5 episodene typ som dere gjorde, og liksom sånn, hvor mye quote som blir quota fra det, og hvor mye liksom hoder som du samlet for det der, og liksom, og det er sånn, det var liksom en sånn, det var liksom en tid jeg var i Oslo også, så det har en veldig sånn sterk place for meg, og det var liksom sånn, igjen, jeg har alltid vært jævlig interessert i gatekultur, jeg kommer jo fra det selv også, men liksom, igjen, jeg er fra et liksom grendehus på Rykken, det er liksom sånn, jeg bodde ikke i blokkene, ikke det at det har noe å si, men det er liksom en sånn, jeg har veldig mye respekt for de som har gått den veldig harde veien, liksom, ikke fordi at de liksom vil, men det er fordi at de måtte, og det er liksom, det er på en måte noe jeg ikke har følt på, det vil jeg aldri ta en del av, som jeg mener. Det er liksom sånn, så det er veldig viktig for meg å på en måte liksom, hva skal man si, tilføye det jeg kan på andre måter, men også det å liksom paye tribute og respect til de som har gått den harde veien, da. Og liksom, og hvor mye bra som har kommet ut fra de som virkelig har liksom paved the way, da. Og liksom sånn, når du begynner å snakke om minoritetsbakgrunn og sånne ting, og det er en sånn ekstremt det er en sånn veldig virkelig tema i Norge generelt, fordi vi er jo et minoritetsland, typ. Altså det er jo en sånn, og veldig mye av kultur, og det snakker vi om i USA også, det er jo liksom, alt kommer jo fra
gatene liksom. Alt. Black culture, brown culture. Alt. Altså det sånn, det bare, og for min del også, det derfor liksom jeg har så mye respekt når jeg kommer inn i sånne liksom kretser eller miljøer eller whatever liksom, fordi det sånn en ting at jeg liksom jeg liker excitementen av det typ. Jeg gikk inn i gatene fordi jeg ville, fordi jeg liksom syntes det var fett, skjønner, og jeg var exciting, ikke fordi at jeg måtte, skjønner, og det to helt forskjellige ting, ja. Så det sånn, jeg føler at det sånn, jeg har på en måte gått inn og på en måte kanskje når jeg var yngre, kanskje tatt fra det også, noen ganger, at jeg har følt meg litt sånn rar på det, men liksom selvfølgelig senere tid, bare fått en mye større forståelse for hele bildet av det, og vært veldig, liksom noen av mine liksom, nærmeste på ungdomsskolen var jo fra minoritetsbakgrunn, så det sånn og det var jo på en måte en sånn, jeg så veldig opp til de på noen ganger på feil premisser, fordi det var liksom sånn, det var fett å fight, det var fett å selge drugs, så det var liksom hele den greia der, fordi man liksom så de movies typ, og så etter hvert så har man en mer forståelse for det, at man liksom sånn, at man har mye mer respekt for det, enn og man synes det kult fordi, hva skal man si, de gjorde det på en, altså, hva skal man si, bakgrunnen, hvorfor de gjorde det på en måte, om de stendighetene, versus at det liksom actions, det de gjorde, typ, var det som på en måte var fett da. Det to ting jeg vil bare si kjapt før jeg glemmer det. Det ene er at alt det du sier, det også mutual. Jeg har også fulgt med på deg og blitt kjempeinspirert av movesa dine og alle disse barrierene du bryter, fordi du bryter veldig mange stereotyper. Man ser kanskje en person som, you know, en etnisk nordmann, man tenker liksom, å, han er kjempeprivilegiert, men du har også brytet veldig mange stereotyper, og det har jeg også latt meg inspirere av, fordi jeg ser, du er et prakteksempel på faktisk, uansett hvilken situasjon man er i, at hvor langt man kan ta det utenfor hvor man er, fordi mange kan settle for situasjonen de er i og posisjonen de er i, og bare bli der og finne comfort i det. Men det er jo der du og hele den her kjærligheten din for ekstrem sport og sånne ting, at du er ekstrem i det å bryte grenser. Altså det er kjempeinspirerende. Comfort zone, så, når du begynner å snakke om comfort zones og være utenfor comfort zone sin og sånne ting, så er det jo liksom, det er det du snakker om nå da. Det er liksom det, og det igjen, ekstrem sport er jo ekstremt det. Hver gang du går der ute, liksom, hver gang du strapper på eller whatever, så er du fucking utenfor comfort zone din. Men har du følt deg noen gang som, det her kan kanskje høres rart ut, men har du noen gang følt deg litt som, ikke som en minoritet, men som en, ja, oppi det hele da, fordi du er fortsatt veldig annerledes, du er jo en fucking unicorn, du skjønner hva jeg mener, du er jo en, han er jo det, du er jo en unicorn, du er en alien på mange måter. Jeg er ikke så flink til å ta komplimenter, men... ja, men det er veldig, jeg setter veldig pris på det. Du er veldig bare... unicorn, må man tenke på Olav Stubberud, jeg tenker unicorn, er ikke det? Altså igjen, det er bare, jeg føler at det, liksom, det å bli konfrontert, eller sånn, det er et feil ord egentlig, men konfrontert med sånne ting du sier nå, fordi jeg har vært så mye borte og sånn, og jeg er jo rundt folk mye, men det å på en måte liksom få liksom, fordi jeg har med respekt for deg som du vet, og jeg har med respekt for deg, altså det, og det å på en måte høre, det er sånn altså hva skal man si, det er sånne ting som man var sånn, ikke det, det her er ikke konkret tanke, men det er sånn, å liksom jeg, det hadde vært fett hvis han hadde respektert meg, eller hvis han hadde syntes jeg hadde vært fet, som jeg mener. Og så blir du konfrontert med det, eller liksom, du blir liksom for det, og det er sånn, wow, det er litt sånn jeg føler på nå, eller sånn, det er samme som, jeg har hatt sånne situasjoner, der, liksom, for eksempel når G puttet meg på scenen for å stage dive på Slåss. Ja, på Slåss. Var du again på first name terms her? Det er liksom, for meg er han faktisk Gerald. Jeg føler meg liksom, eksempel på scenen var sånn, liksom, the biggest superstar in Norway type, liksom, og liksom bare puttet meg på da. Og sånne ting, og det er liksom sånn, det er jo sånne ting jeg tenker på etter det her, sånn her, liksom, shit, det er sånn, hva skal man si, det er en veldig sånn,
det er jo en, også en bekreftelse på at du gjør noe bra, ikke sant? Fra sånne profiler også. Og det er liksom, det er på en måte, ja, du kan kalle det clout, men det er jo en sånn, det er en, liksom verifisering at du gjør noe bra, men også at det liksom du, hva skal man si, det er sånne personer som liksom, de hadde aldri sagt det hvis du ikke hadde på en måte vært authentic med det du gjør. Ja, ja. Og det er en jævlig liksom, fet greie, og det er sånn samme, altså Drew fra Chainsmokers også, han hadde en, det var på en måte en sånn, det var samme situasjon, jeg ble rød og bare tenkte på det, altså. Men det er sånn der, det var det samme som du på en måte sa nå, det var en sånn, han var, det var en Oslo-show, og han bare sånn, han sa liksom en av mine, liksom one of my biggest inspirations, one of the dopest guy I ever know, liksom bare sånn, jeg husker ikke, det var sånn, det var en sånn heavy ting da, og jeg gikk ikke, han var sånn, han skulle ha meg inn i lyset typ, men jeg sto bare utenfor lyset, og bare sånn, jeg var bare sånn, jeg var livredd, eller sånn, jeg var ikke livredd, men det var sånn, det ble alt for mye da, men det var det sånn, for å dra tilbake til det du sa, da var det sånn, jeg er jo på en måte i min boble hele tiden, ikke sant? Yeah. Jeg er i mitt hode veldig mye, på godt og vondt. Og det er en sånn, når jeg først på en måte kommer ut in the real world, og liksom får den verification, så er det liksom, jeg setter veldig, veldig pris på det, men til syvende og sist så føler jeg at jeg liksom, jeg kan hånda på hjertet si at jeg faktisk er så genuin med meg selv, at jeg, det er faktisk bare min verifisering som på en måte jeg bryr meg om da, at jeg faktisk er ekte. Absolutt. For meg selv. Absolutt. Og selvfølgelig liksom dama og liksom familien, ja, ja. Og sånn, det er det at, ja, at de kan liksom verifisere at jeg ikke har switchet opp da. Ja, ja. Mm. Det er den viktigste bekreftelsen. Ja, 100%. Jeg tror bare liksom, du på mange måter, du minner meg om Kanye. Og Tobias skrev en ting. Jeg skal forklare hvorfor. Jeg kan breake ned akkurat hvorfor. Essensen av Kanye, føler jeg, som er grunnen til at det er så mange mennesker som elsker han og som motiveres av han, det er veldig simpelt. Han er fryktløs, og han er, det er modigheten hans. Og det hørtes ut som jeg beskrev deg nå. You know, du er fearless, du er modig, du bare gjør. Så det er det som gjør. Ok, jeg skal stoppe nå, fordi jeg ser at det er blitt mye. La meg spørre deg om noe. Men det er der det kommer fra, for å bare forklare det. Jeg har i hvert fall to ting til jeg vet jeg vil spørre om, så jeg vet ikke om du var Dwaje, hvor mye tid vi har. Jeg skal holde kjøpt nå. Nei, men det er veldig hyggelig. For å ta det, når du nevnte i sted at, for det er jo, jeg husker ikke når vi hadde kontakt første gang. Nei, jeg skal, sorry å avbryte deg. Det er bare sånn, det er litt funny for å snakke om det også, så er det sånn, igjen, alt det du sier nå, jeg vet jo, ikke sant, det er liksom, jeg kjenner meg selv, så jeg vet det, men det er sånn, en gang andre, så er det sånn, jeg kan si det til meg selv hele tiden, skjønner du? Bare sånn, you can't, you man. Så jeg, ikke at jeg sier det, men det er sånn, med en gang andre sier det, så er det sånn, Nei, men det er sånn, så det er bare, det er en veldig sånn rar dynamikk med hele det der, liksom, det å få komplimenter i den måte skalaen. Så, ja. Det var det her du signet opp for, det er derfor vi heter men jeg, på ekte. Men jeg setter veldig pris på det, and I know. Ja, bra, bra. Det er veldig humble, sånn claim. Det var veldig kanje svar, I know. You get the answer straight. Det er sant, I know. You get the kanje svar, I know. I guess we'll never know. Men, jo, som vi snakket om litt før vi begynte å filme, at jeg husker ikke når vi hadde kontakt første gang, men det er jo en stund siden, og da sa du at jeg vil veldig gjerne være med, jeg skal gjøre noen ting i september, eller jeg husker ikke helt hva tidspunkt det var, men at da, jeg kommer gjerne inn, og det har vært heftig. Ja. Og så sa du når vi snakket i sted at for en stund siden så var du kanskje ikke in the right mind space, eller at du var kanskje på et, jeg vet ikke om det var et dårlig sted, eller hva det var, men hvor var det du var der? Har du hatt mørke perioder? For ja, masse. Du gjør masse heftige greier, og det går liksom alltid forover, det er nye prosjekter, det er fucking yes. Men det må jo ha vært ganger du også enten har tvilt på deg selv, eller vært. Ja, men jeg har blitt veldig flink til å dra meg selv ut av mørket. Og det er liksom sånn, hver gang jeg på en måte, jeg tenkte på det i går, senest, fordi jeg fikk en litt sånn downer etter tour. Det var liksom sånn, jeg sovet jævlig litt og liksom sånne ting, så det påvirker jo meg selvfølgelig. Og det er sånn, det er egentlig bra at jeg har en jævlig bra, en dårlig dag i dag. Fordi da har jeg en bra dag i morgen. Og det er en sånn selvtillit som på en måte man bygger opp etter hvert, at man har liksom greid å dra seg ut av liksom kjipe steder, da. For at man vet at man kan gjøre det. Skjønner. Hvordan var det du lærte deg det? Når det var første gang du var på et kjipt sted, hvordan var det du kom deg til det første gang? For du hadde liksom den kunnskapen du har nå.
jeg hadde liksom, det eneste liksom konkrete eksempel jeg hadde var en sånn jeg hadde, det var rundt turnétider eller litt ute i turnétider, det var liksom rundt den andre veggen, whatever you want to call it. Så hadde jeg en sånn der, jeg var helt fried da. Liksom, jeg hadde bare fryet meg selv, fordi jeg hadde liksom gått back-to-back-to-back turnéer, og så hadde jeg liksom... Ja, 16-17 år, det var masse turnéer på rad, liksom. Ja, det var liksom, eller det var jo, ja, når jeg var liksom 22 typ da, 23, whatever liksom. Når de årene som jeg hadde liksom 250 turnédager i året da, det var liksom sånn back-to-back turnéer. Da ser jeg ikke liksom hjemme om skiftebaggen, det var sånn flyturen var pausen jeg hadde, liksom. Det var sånn, hvis jeg kunne komme meg et sted fysisk i tide, og liksom rekke et show, whatever, liksom, så gjorde jeg det. Så da var liksom sånn, da var jeg på en måte bare en sånn tunnelsyn, og da driter du i om det er sliten eller sånne ting, ja? Fordi du bare normaliserer det og være sånn, ok, this is how it is, liksom, vi kjører. Og da selvfølgelig liksom, på en måte møter du jo liksom litt veggen, da. Og det innebærer jo også at du går et litt sånn dark place. Så det var på en måte liksom, da var det sånn, da hadde jeg liksom det moment, typ der hvor jeg liksom, jeg var sånn, var ute og løp for å prøve å liksom clear up og sånn, og så bare løp jeg ut i mørket i skauen, liksom helt bekmørkt liksom, så ingenting typ, og så bare sto der og bare liksom questioner out loud, da bare sånn, hva faen liksom, bare sånn, hva er det her for noe liksom, men det er sånn, så du blir på en måte bare, du confuser deg selv, ikke sant, det liksom hodet ditt bare spinner i en sånn tornado, og så på en måte vet du ingenting lenger, og så når du ikke vet noen ting, så er det bare sånn der, hva faen liksom. Så det var på en måte en sånn første måte jeg følte på det å være sånn superhjelpesløs, eller sånn jeg ville på en måte, jeg er sånn, hva faen er det her for noe, liksom jeg, sånn, jeg har ikke noe liksom, sånn det var følelser som du ikke var noe komfortabel med i det hele tatt da. Så ikke det at jeg liksom ville liksom hva skal man si, forlate jorda liksom, men det har liksom jeg, det har vært et par sånne ting, spesielt den der, som gjorde at jeg fikk en veldig høy forståelse for hvorfor folk ikke vil leve lenger. Og for min del så har jeg vært veldig flink overfor meg selv, aldri tatt noen drugs i hele mitt liv, og det er sikkert mange som ser på noe som bare, I don't believe that. Jeg har aldri røyket noe weed, aldri tatt noe cola. Altså, nada. Jeg har ikke tatt en snus, jeg har ikke tatt en sigarett. Wow. Så det er liksom sånn, det å sette seg selv i en posisjon, der hvor du er åpen for å gå til de stedene, liksom, og faktisk greie å liksom, fordi med en gang du putter en drugs eller alkohol, og liksom alle disse tingene, så nummer du deg selv, ikke sant? Og så vet du, det er liksom, det er jo ting som bikker deg over, ikke sant? Så det er sånn, det å på en måte være fit for fight, da, fit for darkness, det er en veldig sånn, folk er som regel ikke det. Så når de går ned dit, så har de allerede gjort en veldig godt forarbeid, til at de ikke er så egnet til å være der nede, og da er de ikke på å være der, ikke sant? Og da, det eneste liksom, vi er veldig selvdestruktive, ikke sant? Det er helt menneskelige ting. Det er sånn, det er samme som begynner du å spise halve godteposen, så spiser du resten. Bare sånn, fuck it. Ikke hva jeg mener? Det er fuck it. Bare sånn, tøye grenser. Ja, du tør bare, det er sånn, det er samme, bare, la oss bare dra det helt ut, ikke hva jeg mener? Jeg drikker i dag, og så drikker jeg i morgen, og så bare, da kan jeg like å drikke dagen etter også, ikke sant? Og det er en samme når det kommer til drugs og sånn, ikke sant? Og det, jeg, liksom, jeg har jo sett det her på nært hold mye, ikke sant? Liksom, veldig selvdestruktivt. Enten det er liksom folk jeg har jobbet med, eller folk jeg har vært rundt. Og det er en sånn, det er dark som faen, ikke sant? Og det er jo de, liksom 99% av de som tar drugs, burde jo aldri tatt drugs. Og det er liksom sånn, de er jo ikke klare for det egentlig det hele tatt, ikke sant? Så hvis du begynner å bare, hva skal man si, sånn som life har, random things occurs, random, a series of random events occurs, hvis det occurs på toppen av for eksempel drugs og sånn, så er det fucked, ikke sant? Så det er liksom, vanligvis så kommer folk unna det, ikke sant? De tar drugs, ikke noe annet skjer som du må ta stilling til, bla bla bla, det går greit, ikke sant? Med en gang du på en måte begynner å toppe på, begynner å sparkle den skitten, den mørke skitten på toppen av mørke skitten. Ikke sant? Det er bare, jeg skjønner det. Det er ingen, det er ingen vanskelighet med å forstå at du ikke er hypp på å være her lenger. Det er sånn, fordi det er bare, no, det er liksom ingenting makes sense, og ingenting matters, liksom. Og det er et helt menneskelig liksom, sted å være. Selvfølgelig, jeg var jo liksom, jeg var jo
jeg mistet faren min for 3 år siden, sånn. Og det var liksom... altså, det er jo... Nå er det en stor del av meg, så jeg veldig content med det, men tusen takk. Det er en veldig... Altså, det er en sinnssyk prosess å være, ikke sant? Og liksom alle de som har vært... Altså, for å liksom tenke på det også, sånn der, hvor mange som har vært i sånn, altså den situasjonen, og mye verre, er jo helt sinnssykt for meg. Fordi liksom, jeg har vært i den situasjonen, og jeg vet på en måte hvordan det var. Så det er liksom sånn, det setter jo, det er sånne, sånne ting som du kan ikke forstå det før du på en måte er der. Det er liksom, du, det går ikke, det er bare sånn, du kan ikke, det går ikke. Det er liksom, du bare, du greier ikke å tappe inn på det en tiendel en gang, liksom. Fordi det er en helt ny følelse. Mm. Det er det som er så fucka. Altså det er sånn, det var gjorde at det liksom, selvfølgelig, det er en veldig dark place, og du begynner å questione veldig mye, men igjen så var jeg et veldig bra sted, og jeg har liksom, hadde bra folk rundt meg, og familien, og liksom, vi er en stor familie, vi har 4 barn. Så sånne ting, det er liksom, det hjalp jo veldig, ikke sant? Men det var ikke nærheten så dark som jeg greide å putte meg selv i, på en måte. Mm. Så det er liksom, de liksom, random things occurs, de greier ikke å ta deg egentlig så langt ned, det er egentlig bare deg selv som greier å gjøre det, mener jeg da. Det er igjen individuelt, men det er liksom sånn jeg har erfart det, så er det faktisk bare du som greier å dra deg så langt ned, og det er ikke ting som greier å skje, eller liksom sånne ting. Så... Og hvis man leser det som du sa, også hvis man, når random shit occurs, hvis man etterpå da dealer med det gjennom for eksempel drugs da, det er kanskje en ting jeg tar litt mestringsfølelse i gjennom alle sånt jeg på å si depresjon, eller hva man skal kalle det, er at jeg føler jeg aldri... Jeg vet jeg kunne ha bedøvd det med masse midler, men jeg føler jeg har blitt flink til å liksom holde ut i den uten å... Mm. Men fordi akkurat den har gitt meg til litt sånn der, når ting har vært dritt, i hvert fall, ok, men greit, Tobias, men det er dritt. Det var det... dritt i går, det var dritt 100 dagene før. Men du er i hvert fall sterk nok til å ikke 100%. Bedøve deg selv med alkohol, eller jeg bedøver meg selv med hyggelige ting som Downton Abbey og podcaster. Mm. Men jeg føler det er... Ja, ja, men det er altså, selvkontroll, selvdisciplin, være obs på seg selv. Og det er sånn, akkurat det du sier der, da, det er liksom, det å være naken nok... til at man liksom, at man greier å strippe seg helt ned, og da sier jeg liksom å være edru, på en måte, typ, også som gjør at det liksom du greier å adressere hvor ting kommer fra også. Mm. Noe som gjør det veldig mye, da har du plutselig en forståelse, ikke sant? Mm. Hvis du ikke noe make sense, så er det faktisk på en måte. Mm. Mens med en gang du liksom er liksom helt dead sober, du er et bra sted til å begynne med, typ, og noe skjer, eller whatever, eller at du blir dratt ned, drar deg selv, typ, så vet du på en måte, du kan adressere det litt, da. Hvis du putter på sånne andre ting, igjen, så greier du, det overdøver det, alt, liksom. Du greier ikke å få inn den forståelsen av det, og det er det som er litt sånn, begynner å snakke om liksom mental helse, som vi snakker om nå, så er det sånn, og så topper du det over med liksom whatever drugs, da. Altså, det er alkohol også, men det er liksom spesielt drugs, så er det på en måte en sånn, du greier ikke å liksom stå i deg selv i det hele tatt. Ja, 100%. Det er en escape route, og det er en escape, fordi du facer ikke den darkness som du står i, og det er eneste måten du kan finne lyset er å stå i det og face det. Du utsetter å deale med problemet, og det problemet går ikke vekk, det kommer jo bare tilbake senere hvis ikke du dealer med det. Altså, det her, jeg hadde en homie som gikk bort nå for 2 uker siden, og jeg er jo venn med liksom beste venninna hans. Igjen, det er liksom, det føles dritdark å snakke om alt det her, men det er liksom, igjen, det er en sånn, jeg har liksom vært nesten vært liksom veldig streng, at jeg var sånn her, liksom, ok, du har vært igjennom det villeste typ du kan være igjennom, typ, liksom familie, liksom, altså bestevennene, liksom whatever. Og det som er så jævlig viktig nå for at du kan greie å komme til et sted, igjen det er sånn, det høres ut som en canceller, men igjen jeg kan bare snakke ut av egen erfaring. Det viktigste er at du faktisk greier å gå gjennom det, og da snakker jeg ikke om å gå gjennom det, bare gå gjennom det, da snakker jeg om gå igjennom det, face det. Og det er liksom, ja, jeg var jævlig glad for at jeg greide det med for eksempel pappa, fordi at det liksom, jeg greide å liksom ta meg helt ned dit for å igjen komme, du kommer aldri til å komme helt opp igjen, hvis du ikke drar det helt ned. Karst spør, er det et øyeblikk som har betydd mer for deg? Basic utstillingen, uten tvil. Hva sa du? At? Basic utstillingen. Ja. Utstillingen jeg hadde nå i fjor. Hvorfor det? Det mest ukompromissløse, mest personlige, måtte største i mine øyne som jeg har gjort.
Der jeg virkelig presset meg selv til liksom edge. Mm. Der hvor jeg på en måte ikke kunne yte mer, på en måte. Og det er liksom yte mer, det er en sånn, det går litt sport i det, men at jeg føler at det liksom, jeg skapte noe som ikke eksisterte fra før, og jeg følte at jeg liksom, jeg gjorde det på et vis som jeg virkelig kunne stå for, da. At jeg liksom virkelig fant et sted der hvor jeg på en måte tilføyet noe som på en måte ikke, altså, ja, som ikke eksisterte, som på en måte bare jeg kunne lage. Og det er derfor liksom jeg kommer alltid til å skyte andre folk og liksom dokumentere og alt det der, men til syvende og sist, det er liksom, det er jo kunsten og hva skal man si, det å skape helt nye ting som jeg virkelig brenner for, ikke sant? For jeg føler at det er hodet mitt, det er som du sier, jeg er unicorn. Det er liksom sånn, og jeg må utnytte det, ikke sant? Og det har jeg på en måte et visst ansvar på i mine øyne, da, til å utnytte det inn til å skape noe som ikke eksisterer. 100%. Så det er liksom, jeg føler at det var på en måte mitt første steg, der hvor jeg på en måte gjorde det. Så jeg føler at det liksom, kunst er en jævlig rå output for å på en måte få utbytte av liksom det som er unikt med deg, da, ut til wow, livet. Ja. Fordi jeg har snakket masse om det også, og det er en sånn, det er veldig mange som kan ta bilder, veldig mange som kan designe, veldig mange ting, altså folk som kan gjøre veldig mye. Det som gjør noe unikt er jo personen bak det, ikke sant? Mm. Og det er liksom, det er det menneskelige, det er kombinasjonen av deg, ikke sant? Yes. Så det er liksom sånn, det på en måte som kommer ut er jo selvfølgelig en refleksjon av deg, ikke sant? Og det, så alt på en måte går hånd i hånd, så det er liksom, desto mer jeg kan dyrke den siden av meg selv, desto mer på en måte kan jeg være, altså, unik da, eller sånn, og det, jeg føler at jeg skylder meg selv det da. Så det å på en måte skape ting for liksom andre, eller altså, de artistene eller whatever som jeg jobber med, jeg digger det, liksom, jeg digger sosiale aspekter av det, og det å på en måte navigere, og liksom, hva skal man si, jeg liker å jobbe med folk, da. Og det er en veldig fin måte å gjøre det på, og så har jeg på en måte kunsten som jeg fortsatt jobber med folk, men det er en veldig sånn individuell prosess, skjønner jeg. Jeg jobber ikke med folk på samme måte, jeg skal helst ikke ha så mye interfering, på en måte. Så det er liksom, ja, da har jeg to forskjellige outputs da, på en måte på de tingene. Så det er derfor jeg mest sannsynlig kommer til å fortsette å kanskje gjøre begge. Så. Nå er vi på 2 timers greier, vi har ikke engang begynt å snakke om NFTs eller avataren din. Du har en drakt med 150 punkter som skal... Ja, det er ikke 150 punkter, men det er en del punkter, ja. Men det er en sånn, det er en motion tracker suit. Jeg skulle vise dere før podcasten her, jeg tenkte å gjøre det så dere kunne fått en referanse til hva jeg faktisk gjør. Ja. Og innen den podcasten her er ute, så er jo den ute, og det vil si. Altså, jeg jobbet i 2,5 år med en avatar av meg selv, som er en liksom digital persona. Mm. Det er det jeg vil egentlig snakke det er, hva er hensikten dag, men... med dette? Ja, så det er jeg har det. Hvorfor? Altså, hva er hensikten? Det er sånn, som du sier da, at det, liksom, det som er med meg er jo på en måte det menneskelige, og det er liksom, hva skal man si, ja, det som er unikt med meg er det menneskelige, så jeg vil dra det menneskelige inn i the metaverse, one and there. Så jeg på en måte begynte på en måte den reisen, ja, for rundt 2,5 år siden, som var liksom en sånn, jeg møtte en som heter Pablo, som driver Pinecone, de er i Spania, de lagde masse avatarer og sånn, og det var liksom en sånn veldig sånn, hva skal man si, det var en rar ting da, på den tida, liksom. Nå er det jo litt sånn vanlig, men han var veldig tidlig ute på det, og han ville være hypp på å gjøre det med meg da, og jeg hadde en digital side av Basic, som jeg var jævlig hypp på å videreføre. Jeg var liksom, ville gjøre et virtuelt galleri, jeg hadde en sånn clear vision på det da, og når han dro inn det elementet her, så var det sånn shit, wow, ok, det her er liksom fett, og jeg kan ha en extension av meg selv inn i et nytt medium. Og det er litt sånn, hvorfor gjør det? Ja, ok, liksom det jeg ikke kan gjøre fysisk, og i real world kan jeg gjøre digitalt. Ikke sant? Så det er liksom, det er en sånn, jeg er ikke ute etter å bokse meg selv ever. Så det på en måte å gjøre en extension av meg selv på den måten er en veldig naturlig ting for meg da. Det er liksom en sånn der, hva skal man si, jeg ville være alt, skjønner. Det er liksom derfor jeg på en måte er sånn, jeg går inn i masse nye roller nå som jeg ikke har snakket om heller også, men det er bare, igjen, jeg finner nye måter å express myself på, og nye måter å presentere, og nye måter å underholde, og nye måter å liksom gjøre alle disse... Nye outlets. Ja. Når vi først er her, jeg synes vi skal bruke muligheten til å snakke om det. Kan vi snakke litt om NFTs? Ja. Hvorfor, eller hva fikk deg involvert i NFT-gamet og den spacen, og hva er det du...
Hva er det du kan dele om det på en måte? Nei, jeg begynte som sagt 2,5 år siden, så sto jeg bak her og skannet meg selv, liksom for denne avataren. Og det, så det hele reisen min på en måte begynte inn i på en måte tech da, typ inn der. Og det som var greia var at liksom, når jeg var på turné og alt sånne ting, jeg hadde veldig tunnelsyn. Ikke sant? Jeg hadde bare sånn, ok, har det noe, kan det benefitte meg inn i det jeg gjør nå? Nei, ok. Ikke sant? Det var sånn, whatever. Så det er liksom en, og det, når vi begynner å snakke om det også, så var det liksom det jeg snakker om venner eller folk, eller jeg var liksom, jeg, på et punkt var jeg veldig kynisk på det. Det var sånn der, ok, liksom, har du noe som er mitt mål, eller sånn, kan benefit meg, så var jeg, ok, liksom, da, så jeg hadde et sånn period i karrieren der jeg på en måte var litt sånn kynisk på det, og så gradually liksom selvfølgelig vokste ut av det, men så når på en måte den tech-siden kom på banen da, og da liksom jeg møtte Pablo og sånn, som introduserte meg til denne verden her, så fikk jeg liksom, fikk jeg en ny sånn gnist i det jeg gjorde, fordi jeg følte at jeg kanskje stagnerte litt i det jeg gjorde, og så fikk jeg på en måte en sånn ny breeze i det, og så startet jeg på en måte liksom, startet det masse nye tanker, ikke sant? Så det er liksom sånn, det var på en måte digg for meg å få en sånn ny output der jeg var sånn, åh shit, jeg er veldig treg når det kommer til å på en måte lære ting jeg ikke er hva skal man si, interessert i, skjønner. Det er samme som skole, ikke sant? Jeg var jo, jeg gjorde det jo greit på skolen, men jeg var treg, eller sånn attention på meg var så lite da, skjønner jeg, fordi jeg interesserte meg ikke noe av det, jeg kunne ikke apply det til noe med meg, ikke sant? Så det, når jeg kom over liksom tech og kunst og sånne ting, så var liksom det, jeg var sånn, wow, ok, det her angår meg på en måte, og det her kan jeg utilize, og det her kan jeg bruke. Og så jobbet vi på en avataren typ i liksom et år, og så bla bla, og så bare liksom var det bare en dritlang prosess der, og så i februar i fjor typ, så kom jeg over NFTs, og det var liksom helt random at jeg liksom, fordi jeg hadde begynt å liksom se på AI, AR, VR, liksom alle disse liksom tech-midlene typ, som jeg liksom ville utilize inn i på en måte kunsten min og sånne ting. Og så når NFTs kom, så var det bare sånn, wow, ok, digital art, liksom non-fundable token, bare digital ownership, liksom alle disse tingene var sånn, jeg gjør det her allerede, liksom. Skjønner du, det var sånn, jeg hadde allerede liksom typ forspranget, følte jeg nesten i det, så det på en måte ga meg en sånn enda mer boost, og det var sånn, I'm already doing this shit, man. Så bare, det var sånn, jeg har liksom et produkt typ allerede med liksom avataren og liksom hele den greia her, og virtual exhibition, det var liksom, det fantes på en måte ikke da, så jeg følte at det, liksom, jeg hadde på en måte kommet meg inn på noe som på en måte, for første gang kanskje var en sånn ahead of the curve ting da, å være med på en sånn utvikling, som på en måte ga meg veldig boost, så det var sånn, jeg var en sånn, det var første gang jeg fant noe som jeg bare sånn, jeg kan ikke vente med å stå opp i morgen, så jeg kan lese mer om det. Og det var sånn, når jeg sier det, så var det en sånn, det, like det. Det var seriøst noe jeg sa, bare sånn, var sånn, fuck, liksom, I can't wait, så jeg sa det til dama, så liksom, var sånn der, var sånn, ok, I'll be up early, and so by why, no, I gotta read more about this. Reading. Jeg kjøpte NFT veldig tidlig også, for det liksom, på en måte bare sånn, en gang jeg kjøpte min første NFT, så bare, ah, fuck, jeg eier den, skjønner du? Selv om det er bare bilder på PC-en, bare sånn, jeg eier det. Jeg eier en versjon av det verifiserte. Fordi for min del så er det samme som kunst, ikke sant? Kjøper kunst, og den er signert, eller whatever, liksom. Den er, jeg eier den. Så det er liksom det som er eierskapet, og så har du den andre layeren. Ikke liksom, kjøper jeg fysisk kunst, kan jeg henge det på veggen, for eksempel. Jeg kan bruke det. Det samme som jeg kjøper digital kunst. Hvis jeg kan bruke det til noe, så adder du den nye layer. Enn så lenge så kan du ikke alltid gjøre det, ikke sant? Du kan bare ha det i walleten din og se på det en gang iblant eller sånne ting. Så det er litt sånn igjen, det er bare disse layers som kommer til å på en måte bli addet, og vi kommer til å, det er sånn, if you don't get it now, you'll get it. Så det er bare, igjen, spørsmålet til liksom alt det, liksom metaverse-prat og sånn, er relativt ekte, men det er bare en, det er fortsatt veldig tidlig å på en måte hvor, igjen, det er liksom, hvor det kommer til å gå da. Det er liksom, for eksempel, vi tror ikke på Meta da, Facebook-Meta for eksempel, for det er en sentralisert metaverse. Det er ikke vi hypp på, ikke sant? Vi er hypp på noe som er desentralisert. Noe som ingen eier egentlig, annet enn alle. Så det er liksom det som er på en måte litt av det skiftet som skjedde. Det er jo grunnen til at Bitcoin er en greie nå. Det er grunnen til at en Bitcoin koster 500 000, skjønner jeg. Det er fordi at det liksom plutselig har den, altså igjen, den har en value,
Men det er også fordi at du, alle vi har bestemt at det har en value, typ. Og det er samme prinsippet som penger vanligvis er, ikke sant? Og så har du inflation og alt, ikke sant? Det var jo en tid der for eksempel dollarprisen var parallell med gullprisen. Mm. Det var jo matchinga. Det var jo egentlig bare fordi at det var jo liksom, det var lettere å ha en dollar enn gull, på en måte. Så det var en sånn, det er alle disse historiske tingene da, som er, det er et veldig stort skifte som vi ser at det skjer nå. Så hvor, hva som kommer til å trekke det lengste strået, typ, det blir jævlig spennende å se da. Men det er liksom, jeg følger jo med hver dag, jeg er litt sånn, jeg mener, med alle disse vinklingene som skjer, fordi jeg er veldig sånn, jeg er veldig pro det som skjer nå. Mm. Fordi, igjen, more power to the people, liksom. Ja, ja. Det er spennende å se hvordan det utvikler seg. Ja. Ja, altså det er, til syvende og sist, det er liksom, liksom power to the people er alltid en litt sånn illusion, egentlig, sånn straight up. Det er bare sånn der. Jeg sier ikke at det er, liksom, det er sånn det burde være, men det er litt liksom sånn det er. Så det er, til syvende og sist, det er liksom sånn, du ser jo på en måte det på liksom desentraliserte NFT-plattformer da, for eksempel. De er jo egentlig ganske sentralisert. Mm. Ikke sant? Så det er liksom sånn, det er til en viss grad, men ideen bak det av desentralisering generelt da, er en god idé. Jeg har et siste spørsmål som jeg vil wrap opp med. Du har vært igjennom helt sykt mye. Du har, nå har du delt utrolig mye med oss, og det setter vi jævlig stor pris på. Og det virker som du har liksom vokst veldig mye som menneske på veien. Jeg har vokst på hele den samtalen her. Så bra. Det tror jeg vi også har gjort. Hvis du kunne, en ting jeg liker å spørre folk er liksom, hvis du kunne gå tilbake til hvem du var for, I don't know, 15 år siden. Ja. Som en ung kid, wet behind the ears. Hva ville jeg sagt til han? Hva ville du sagt til han? Med kjøp bitcoin. Med den syke reisen. Ja, kjøp bitcoin, bro. Kjøp bitcoin. Ikke kjøp de kameraene, bare kjøp. Kjøp bitcoin, da. Du kan få råd til kameraene senere. Mm. 15 år siden, venta. 15 år siden, da var jeg 15. 10-15 år siden. Ja, 10... Jeg lurer på liksom hva slags worries jeg egentlig hadde da også. Jeg føler at jeg hadde et jævla bra liv egentlig. Altså. Men det er liksom sånn... jeg ville egentlig ikke interfere med han i det hele tatt, fordi han er bare på, han er bare på en journey. Han er bare på en rett... Absolutt. Rett, han gjør greia si. Hæ? Han gjør greia si. Han gjør greia si. Jeg vil helst ikke. Jeg ville helst ikke, fordi jeg angrer ikke på noen ting jeg noensinne har gjort. Og det skal jeg fortsette å ha det sånn. Ja. Ja, jeg forventet ikke den. Det var et dope svar. And with that, dette var en ny episode av På Ekte Podcast. Det var en legendary episode med en legendary guest. Vi hadde ikke så mye sound effects da, egentlig. Vi hadde noen oppi der, du bare okay, hørte det ikke. Jeg trykket på Future Sensational et par ganger. Jeg trykket på applausen. Jeg gleder meg til å høre. Ja, ja, de er der, de er der. Tusen takk for at vi kom med til tusen, ditt, og at vi fikk snakke med deg, og for at du delte storyen din. Helt rått. Interessant og spennende, og vi gleder oss til å følge med videre på deg. Så tusen takk. Følg oss på Insta, subscribe til oss på YouTube, følg oss på TikTok. Gjør det. Følg Olav Stubberud, ikke at han trenger flere følgere, men følg han. Det var et Olav, første på Instagram, bare et Olav. Ja, bare Olav. Så ja, det var det på Ekte Podcast. Yes. We out. One and only. Yes, sir.